En extremt viktig ingrediens i black metal har alltid varit mystiken. Liksom. Ett utforskande av mörker och död och ondska egentligen. En ganska djup avgrund att stiga ner i. Det finns rätt mycket där nere som jag tror att de flesta kanske inte är beredda på att möta. Det handlar om jävligt kraftfulla saker. Liksom. Stora, uråldriga saker som väcks till liv. Det kan ju sluta i total tragedi eller total kaos eller total triumf. Norsk black metal er verdenskjent. Har Ibsen, Kittelsen, Edvard Munch og norsk black metal. Black metal har blitt en del av det norske DNA-et. Uansett om man vil eller ikke. Hva er dette for noe? Det har blitt en sånn religion nærmest, ikke sant? Det var noen sånne spesielle unge menn som fant hverandre da. Det gjorde veldig sterkt inntrykk på meg. Dette her var liksom min musikk. Vi hadde nok en sånn følelse av det samme, at det var liksom å være med på noe som er nytt og annerledes. Det er helt konge, jo. Men det ble jo mer og mer ekstremt. Og det var jo egentlig ganske ekstremt fra første stund. Starten på ekstremmetallscenen i Norge er for meg utelukkende Mayhem. Mayhem er på en måte patient number one. Utskiftninger, kaos. Folk tok livet av seg, folk døde. Men det er ingen andre norske band som har inspirert flere kids verden over til å starte å spille musikken det Mayhem har. Vi er antageligvis det viktigste bandet i norsk rock. Alright, her har jeg ikke vært på fy faen, over 30 år. Det var rått. Det lukta akkurat som det. Jeg kjente igjen lukta, altså. Fy faen, det var helt rått. Når du kommer inn i et rom du ikke har vært på 35 år, og så ser du ut av vinduet, og så plutselig så får du en sånn déjà vu. For at utsikten, den utsikten der, plutselig, et sted hvor det har stått mye, ikke sant? I flere år, og så ikke på 30 år, og så plutselig så har du akkurat samme utsikten. Så er det litt spesielt. Flyttet til Vevelstad i 75. Det var helt nytt boligområde, så vi hadde flyttet inn i en av de første blokkene som var ferdig. Man betalte et innskudd i en slags andelsleilighet. Og det var en inngang for folk som egentlig ikke har noe særlig spenn da, med egen bolig. Og det var jo det som skjedde med mutteren. Kjøpte jo seg kåk der. Da var jo hun 25 år gammel, og jeg var 7. Og jeg var sånn nøkkelbarn. Det vil si at jeg låste meg hjem inn når jeg kom hjem fra skolen.
folk rundt i blokkene der jeg vokste opp, som var litt eldre enn meg, og så vi var musikkinteresserte, og bestemte oss for å starte band. Kuleste fyr ble selvfølgelig vokalisten, nest kuleste var sologitaristen, rytmegitaristen, og så videre. Den ledeste, laveste på rangstigen var bassisten, så det ble jeg. Men la oss se om det ligger noe annet dritt igjen fra oss. Ja, her. Yes. Den skal jeg faen meg ta bilde av selv. Først så het vi Skojern. Så var det noe, ideen neste tiden var Black City. Og da tenkte jeg at det hørtes litt sånn glamrock ut. Så det var jeg ikke så jævlig hypp på. Prøvde å få med gutta på noe annet. Så spurte jeg en finsk dame. Hva betyr Black City på finsk? Og da sa han Mösta Kaupunki. Og så Kaupunki var litt langt, så da endte vi opp med Mösta. Men så fikk vi med Kjetil Manheim, sønn til rektoren på den skolen her på laget. Og det var da vi fikk det øvingslokalet her. Så, før det så satt vi bare og drakk cola og pratet om hvor svære vi skulle bli. I en blokkleilighet, et gutterom i en blokkleilighet. Men så havnet vi ned på her, og da begynte ting å skje. Jeg husker jo godt at vi var allerede på barneskolen litt sånn kranglete. Diskuterende, ikke sant? Vi hadde jo en edge, vi hadde en sånn, litt sånn friksjon da, med det som foregikk rundt oss. Folk var interessert i idrett. Folk var interessert i popmusikk, folk var interessert i mye, altså de samme NRK-programmene. Interesser for kaniner har så å si formeret seg sterkt i det siste. Ingenting av det de andre var interessert i, var jeg interessert i, og det tror jeg ikke Jørn var interessert i heller. Vi var ikke med på den greia, for å si det sånn. Vi var kanskje dem som var litt annerledes. Nå ser jeg noe annet her også. Der. Dette er første gitaristen vår, Jan Erik Pedersen. Relativt raskt så fant Jørn og jeg ut at vi ikke helt delte ambisjonene til de andre. Vi hadde litt andre ideer, så vi ga ganske raskt beskjed om at det her funker ikke. Vi hadde lyst til å utforske de stedene som var mye mer aggresjonsbasert, mye mer sjokkerende. Vi fortsatte i øvingslokalet, men nå bare Jørn og jeg, da, og så prøvde vi å finne folk som vi kunne spille sammen med. Det var den sommeren jeg skulle ut og prøvespille for et band i Ski, hvor de hadde sendt en kompis, en klassekamerat, for å vise meg hvor dette var, og det var Øystein. Etter at vi hadde begynt å snakke sammen, og at vi likte samme type musikk, og han spilte gitar, og at han kunne noen av de låtene vi øvde på her, jeg og Manheim. Så jeg sier til ham at kom over på lokalet vårt i morgen, prøvespill. Så dagen etter kommer han på lokalet, plugger inn PV Banditen sin, som er kjent for å ha en sinnssyk feedback. Og han hadde noen pedaler også som var jævlig dårlig kontakt på, så det ula og hyla som faen. Vi spilte en halv låt, bare kikket på hverandre. Jeg og Øystein i hvert fall bare, yes, this is it. Det var sånn følelse, en lykkefølelse som når du tar 3-milssteg, ja, i sakte film. Det husker jeg ennå, liksom. Veldig klart sånn da. Sånne viktige dager i livet, og øyeblikk som er sånn, ja, definierer resten av livet type øyeblikk. Det var en sånn øyeblikk. Så da begynte vi å henge sammen hele tiden etter det. Altså, Øystein var jo min tvillingsjel. Blood brother. Men helt annerledes enn meg, selvfølgelig. Helt som natt og dag. Jeg likte alt som var gærent, han likte alt som var... ja, eller... Han var sunn, han trente, han var superflink på skolen. Altså, jeg var sånn grei på skolen, og Jørn var vel ikke så veldig opptatt av skolen. Men Øystein var sånn type toppkarakter i alt.
han hadde en annen oppvekst enn meg. Hans foreldre var helt annerledes enn mine. Han snakket veldig pent. Tiltalte foreldrene sine med fornavn. Det var liksom så jævlig formelt hele tiden. Selv hjemme, liksom. Det var jo søndagsmiddag hver søndag. Men han kalte det for råd. Rådsmøter. Det var liksom to forskjellige verdener, rett og slett. Yin-yang. Så det kan det hende at det er en av grunnene til at det ble som det ble. Med at vi ikke var like, så vi tilførte hverandre noe. Øystein snakket det samme språket som jeg og Jørn snakket i forhold til hvor vi ville hen med musikken. Dette med å forsøke å jakte på noe som gikk inn i en ekstrem retning, var vi enige om. Og senere så fikk vi ombord vokalister også som var helt på linje med det. Billy var den første vokalisten som tiltrådte meg hjem skikkelig. Jeg trengte noe som var illsint. Og så jeg var liksom på jakt da, etter noe som kunne gi meg den gleden, vil jeg si, ved å liksom bare Jeg og Øystein hadde dratt på en Dio-konsert i Drammenshallen. Og så ser vi en fyr som har et Venom ryggmerke, en sånn sypåmerke som du har på dongerijakka di, av et band som heter Venom fra Newcastle. Og det var et band som nesten ingen hadde hørt om. Og jeg og Øystein var vel det eneste jeg kjente som, og et par-tre andre rundt omkring i Norge, som likte bandet. Utenfor Drammenshallen så hører vi bak oss sånn Venom! Og sånn der, what? Så snur vi oss, og der står det to svartkledde karer med langt hår. Og de hadde også Venom, store Venom-ryggmerker da. Og da var det sånn der, The Tribe. Det var sånn der, det var ingen andre, det var jo bare oss. Venom, da den kom, så var jo det også banebrytende. For den på en måte videreførte det første jeg følte når jeg hørte Motörhead. Og videreførte den der illsinte fuck-off-holdninga, men samtidig at det var metal, da. Black metal! Venom, som det heter, coina the phrase først, med å kalle musikken sin på en måte black metal. Ennå det egentlig var litt sånn rock'n'roll på 45, med litt satanisk staffasje og fandenivoldskhet rundt det hele. Der hvor på en måte Black Sabbath tidligere hadde sunget om Satan og den greiene der, da var den hele tiden en sånn bad guy. Man skulle være redd for den, på en måte. Plutselig så kommer Venom og synger om at nei, Satan er kul! Han er egentlig en jævlig kul fyr! Altså å mane fram en aura rundt bandet som er spesiell, og som kan virke okkult, det må vi si var fellesnevneren for black metal på 80-tallet. Vi visste vel innerst inne at dette var image. Men vi ville at det skulle være sant. Ikke sant? Så vi tok
alltid et skritt videre. Det var det de hadde et fokus på allerede i 84. At ting skulle være grimt. Og det må da kunne gå an å gjøre musikken til Venom mye styggere. Og mye kjappere. Hvis dette er det verste dere har hørt, så har dere fullstendig rett. Det var kinosalen i Ski. Det var sånn konkurranse, dette da. Det var en delfinale i NM i rock. Og da kunne alle band som meldte seg på, få en sjanse. Og da greip vi den, meldte oss på. You are pride. You know the lie of the objection. We go the top. Procreation of the wicked. Nei, vi skulle være ekstreme, og se på dette her i dag, det er jo veldig uskyldig det. Vi hadde koreografert et show på forhånd. Og en av greia var det at jeg skulle knuse bassen min i scenegulvet. Det skulle liksom være grand finale. Og når det tida kommer for det, låt nummer 3 eller hva det er for noe, så tar jeg tak i bassen, så ser jeg ned på gulvet. Det er sånn, det ser ut som et sånn dyrt skipsgulv. Som så plutselig jævlig expensive ut når jeg står der og er like før jeg skal knuse bassen min i gulvet der. Og i det øyeblikket så knekker jeg bassen på kne i stedet. Hvor jeg oppdager at det her går ikke. Det her gidder jeg ikke. Dette blir for dyrt. Da Øystein Muna forsamlinga. Men det var litt sånn den statementen vi hadde da, ikke sant? Og vi det var litt sånn fuck you. Vi kom på siste plass av alle de bandene som var der. Da hadde vi på en måte nådd det målet at vi skulle være så drøye og stygge og fæle og grimme. Vi ønsket å sjokkere, det vil jo enhver ungdom gjøre. Vi ville kanskje det litt mer enn det enhver gjorde. Utgangspunktet var jo aggresjonen som vi hadde mot samfunnet, mot autoritetene. Jeg var oppvokst i et frikirkemiljø. Hadde ikke spesielt mye til overs for kirken og Jesus, for å si det forsiktig. Det er vanskelig for folk, tror jeg, å forstå hvor ensformig, hvor grått og hvor trykkende hele det norske samfunnet var. Rauland i Telemark, en fjellbygd tett oppunder Hardangervidda med om lag 1500 innbyggere. I Rauland tar de bare inn vår ene norske fjernsynskanal. Hva ser du helst på fjernsynet, Svein Erik? Bra så slike tegnefilmer som Pink Panther og Mickey Mouse ligger. Og så ser jeg på Måndagsfilmer. Ser du Detektiven også, eller? Ja, av og til så. Jeg er jo oppvokst i en liten fjellbygd oppe i Telemark som heter Rauland. Der var det snøskuterkjøring og ski og fotball, liksom. Det hadde jeg ingen interesse av i det hele tatt. Men fatteren hadde en ganske morsom platesamling, som egentlig var forbudt område, men det er klart man klarte ikke å holde seg unna. Så det begynte jo der, med Black Sabbath spesielt. Jeg husker fortsatt de håra som reiste seg når jeg hørte første Black Sabbath-skiva, som var Paranoid.
det her? Dette jo helt fantastisk. Men så begynte man å gå videre, ikke sant? Og så ble det jo, jeg husker jo fortsatt jeg kjøpte Ace of Spades. Det var liksom, fy faen, det brutalt det her, Og punken selvfølgelig. Sex Pistols og alle de vanlige bandene, men spesielt andre bølgen som ble mer hardcore da. Med Chaos UK, Exploited, GBH og alt det her. Da var det liksom gjort, for det var jo faen så ekstremt. Og det klart at når Metallica og Slayer da slapp sine første skiver, som var en blanding av New Wave og British Heavy Metal og punk, da var jo lista lagt liksom. Det var et uttrykk som bare sånn appellerte noe helt vanvittig til meg. Og da begynte man å lete mer etter det som var enda lenger ned, ikke sant? Og da fikk man tak i fanziner, der stod det om alle undergrunnsbandene som ikke har kommet ut på de store plateselskapene. Og da var det en hel verden som åpnet seg. Slik kom jeg inn i undergrunnen. Jeg kjøpte en blekke i 86, som var en fanzine, typisk sånn ligger litt under disken omtrent. Og disse fanzinene, de var sånne amatørmagasiner som ofte var trykket på A4-ark og stiftet sammen. Svart-hvitt var kopiert. Der står det masse adresser til de forskjellige bandene som det skrevet om. Og dette stort sett band som ikke har platekontrakter, men alt ekstrem metal. Det som skjer videre at man skriver og bestiller demoer, sender penger i posten, får demoer, så plutselig så sitter man med en bunke demoer, i hvert fall 20-30 stykker, så har man en haug med demoer. Da det en eller annen i Singapore, eller en eller annen i Statene, eller en eller annen i Sverige, som hypp på noen av demoene, og får tatt opp noen av demoene, og så jeg hypp på noen av demoene hans. Da har du tape trading gående. Vi fant ut at det var en liten sirkel av likesinnede i alle land. Hadde en gryende, aggressiv musikk-movement, vil jeg kalle det. Vi hadde liksom ikke noen navn på det. Noen kalte det trash metal, noen kalte det black metal, death metal. Kjernparen har mange navn. Men faen mye fet musikk vi fikk tak i. Og det vil si at det har satt en hel haug med folk rundt omkring i hele verden, kanskje litt på bygden og sånn, og ble sett på som raringer i bygda. Men vi visste hvor vi hadde musikken. Vi visste hva som skjedde på ekstremmetalfronten lenge før plateselskapene ga ut platene liksom 3-4 år senere enn vi gjør til demoen. Jeg hadde en kassettspiller som hadde en opptaksfunksjon. Så spilte vi den første demoen vår, Pure Fucking Armageddon. 1986. Side A side fuck, og side B side off. Fuck off. Vi vet at det ingen her som liker det. Hver gang noen var innom oss som liksom kom utenfra, da, så fikk vi jo høre at alt det vi gjorde var bare tull og tøys, var bare dritt. Vi var jo ikke relevant i det hele tatt. Det var ikke snakk om at noen ville høre på det vi spilte. Så vi kunne egentlig bare legge hele Norge bak oss, vi. Og så kunne vi se utover, og så kunne vi si at vi driter i Norge. At vi sa det, at vi satser internasjonalt, det var jo bare sånn det var. Selvfølgelig gjorde vi det, for det var jo ikke noe her. Det var ingen spillesteder, det var ikke noe plasseskap, det var ingenting som skjedde her. Så her måtte vi gå personlig inn til verks for å få spredd musikken. Nå var vi heldige fordi at det var en entusiast nede i Sarpsborg, Jon Kristiansen, Metal-Jon. Han hadde jo Slayer Mag. Han hadde intervjuet en hel her med band i blekka si, i Tyskland, i England, i Italia og så videre. Og han hadde jo kontakter med platebutikker også, som solgte bladet hans. Han var veldig flink med å distribuere i utlandet. Plukket opp Mayhem veldig tidlig og var svært viktig for Mayhems
utbredelse da, i et ungt undergrunnsmiljø. Jeg kjøpte Slayer-magasin. I det Slayer-magasin så var det jo intervju med Mayhem. Og da tenkte jeg, fy faen, det er en norsk band som holder på med det her, ja. Wow! Og da var det jo bare å skrive, adressa sto der, ikke sant? Så det var veldig lett å komme i kontakt, og vi ble jo veldig gode venner. Øystein var jo fantastisk på det. Han hadde jo brevvenner i hele verden. Hei, mener jeg ikke. Singapore. Tror du, eller? Singapore, sier han. Han bare sånn. Det gjorde dagen hans det. Og det er så mye ekstreme folk der ute, vet du. Helt fantastisk å komme i kontakt med alle sammen. På den tiden så var det ikke så nøye om det var black metal eller death metal. Det var vel ikke egentlig death metal var jo kommet. Black metal var liksom, det var en skive med Venom, ikke sant? Så det var liksom ikke kommet helt det begrepet da. Så det var ikke så nøye det med sjanger. Det skulle bare være jævlig ekstremt. Og vi ville overgå hverandre alle sammen. Alle ville være det mest ekstreme, liksom. Jeg hadde hørt de her Necrophagia-demoene. Og det er den vokalen hans til Killjoy. Den var så latterlig drøy at jeg tenkte at det her må jeg bare prøve å overgå. Så jeg hadde ikke spilt noe særlig gitar på den tiden der i det hele tatt, men jeg bare tok gitaren til bruteren og bare harva løs og tok opp på en gammel kassespiller. Lagde 3-4 låter, kan du hva du vil, som jeg sendte til Øystein. Han hadde et enmannsband som het Septic Cunts. Det var han som sang og spilte gitar på den teipen. Hørtes ut som det var så ekstremt. Og fikk svar av Øystein 6 siders brev. Og forresten, den teipen du sendte, det var prikk, prikk, prikk. Neste side, enormt! Du må synge med meg, liksom. Jeg tenkte, fy faen, dette må vi ha på vår skive. For dette her er jo helt over det topp. Vi visste at vi var litt for ekstreme til å kunne være kommersielle nok for plateselskap, så vi snudde på det og tenkte at det var en kommersiell greie, men at ingen andre hadde skjønt det. Og dermed var det en slags et spark i ræva til å starte vårt eget plateselskap. Det å gå i et studio var faktisk en ganske sånn høy terskel da, for oss. Vi hadde jo ingen sponsorer, vi måtte gjøre alt sammen selv. Vi klarte å skrape sammen penger, og det tror jeg faktisk Jørn var den som skrapte sammen i hvert fall 90% av alle de kronene som skulle til, for han hadde jobb. Så da dro jeg bare slo opp på det gule sider, telefonkatalogen. Så det var et studio som het Kreativ Studios på Kolbotn. Det ble valgt fordi at det var billig, og det var i nærheten. Så vi ringte inn og fikk booket studiotid. Så kom vi inn der, han spør, hvor er Skype-tromma deres? Og vi er litt sånn, hva mener du? Nei, fordi at han hadde ikke sånn reggae-Skype-tromme. Så sier jeg, faen, jeg tror du har misforstått, for vi spiller ikke reggae. Og liksom han begynte å spørre liksom, ja, hvordan type musikk. Det var litt vanskelig for meg å forklare, så jeg sa, vet du hva, vi bare kobler opp, og så drar vi i gang. Jeg tror han bare satt settingene i forhold til instrumentene i forhold til hverandre.
Jeg tror ikke han gjorde så jævlig mye mer enn det, for å si det sånn. Hvilket var kanskje et lykke sett i ettertid, da. At hadde han visst hva han hadde holdt på med, så hadde det blitt helt annerledes, sikkert. Dette var liksom sånn helt pure. Jeg var jo veldig nysgjerrig da jeg kom i studio. For jeg kjente jo ikke Maniac fra før. På hvilken måte er det han nærmer seg musikken på? Jeg var kjempeanspent. Faen, jeg var så nervøs, jeg var på drit i buksa. Jeg var jo ikke musiker her. De andre gutta var jo i hvert fall musikere. De spilte jo bass og gitar og trommer, og jeg spilte jo ikke et instrument. Jeg spilte litt munnharpe, liksom. Så jeg var jo dritnervøs. Helt svett, og alt strammet seg, og når alt strammer seg, så strammer stemmebåndet seg også. Så jeg fikk ikke jeg klarte ikke å komme ned til den måten jeg hadde brukt stemma på når jeg satt avslappet i stua hjemme. Da klarte jeg ikke å komme dit, det ble mye mer high-pitched. Det husker jeg fremdeles. Jeg husker jeg satt bak trommesettet. Og Svein Erik bare klinka til og bare skreik. Og så tenkte jeg, men ok, det funker. Jeg kjører på. Og Billy, han satt bare og gapa. Og bare... Hva er dette for noe? For det var jo altså noe grisehyl av en annen verden. Det var jo... Det var ikke noe som noen hadde hørt før, ikke sant? Og det var sånn... Og det var stygt. Det var dritstygt. Og det var bare sånn, der, sånn skal det være. Det er det siste stykket som måtte til for å få ting til å bli ekstremt. Vi fant et trykkeri på Nordstrand som heter Unitor, og ga dem oppdraget. Så kom vi opp på kontoret der, river opp den første eska, og et rosa plateomslag bare griner mot oss. Det var så jævlig usmakelig, for det skulle være blodrødt, og fra blodrødt til rosa, det er to helt forskjellige farver. Coveret så helt jævlig ut, rett og slett. Og vi som var veldig motstander av hårspraymetall og pastellfarver og sånn, vi var jo... Det kunne ikke vært noe særlig verre enn det. Men akkurat i det øyeblikket så måtte vi bare tenke at dette her er faen meg enda mer usmakelig. Så vi bare går med det. Så vi, i stedet for å si at dette er feil, send alt tilbake, så snudde vi vår egen greie opp i vår egen hue og tenkte på at dette her ble jævlig usmakelig og gærent. Så gærent at det ble riktig. Noen ganger så er gærent riktig, ikke sant? Dette ble riktig da. Det var kult da, når du kommer og du endelig er på vinyl, ikke sant? Og du har gjort alt selv. Det er litt kult. Var ikke jeg forberedt på det når jeg fikk den vinylen. Kom hjem og satt på og hørte den knirkingen av stiften som er mot vinylen. Og vi dro i gang der. Jeg hørte plutselig at det var helt krystallklar lyd. Jeg fikk nesten litt sjokk hvor bra det var da. Det var jo helt magisk. Det var ikke så jævlig mye gode ord, ass. Det var ingen som likte det.
Jeg kan ikke huske at noen sa at dette var bra i hele tatt, det. Faktisk. Tor Rune Haugen skrev i Puls på den tida, tror jeg. Han sa følgende at jeg er ikke sikker på om denne plata skal spilles på 33 eller 45. Litt usikker på det. Men uansett hva jeg gjør, så høres det ut som om Kaptein Krok fingerpuler Margaret Thatcher. Det var hele anmeldelsen. Det var liksom, yes! Det var helt konge jo. Det er jo fantastisk anmeldelse. Den er jo en ekstrem, den er jo ikke black metal sånn som black metal blei. Men den er jo en særdeles viktig forganger til det, da. Vil jeg påstå. For den sørget jo for at andre band begynte å gjøre det samme, da. I nærområdene, liksom. Det satt jo en fyr på Kolbotn som begynte med musikk på den tida, og han har jo blitt veldig viktig for musikken i ettertid, for å si det sånn. Det var helt sinnssykt. Mayhem, Death Crush-plata er vel noe, det er vel det råeste som er gitt ut, synes jeg, da. Feteste norske sakene. Death Crush setter jo en standard. Den er enkel, den er rå, den er brutal. Det var jo liksom det utrolige lydbildet da, med liksom veldig mye vreng, og det høres ut som det vreng på bassen, og både tunge og litt sånn forte, ekstreme ting, da, og ja, likt riffene og sounden og hele pakka egentlig, og det låt egentlig ganske, hva skal jeg si, det hørtes ut som det var gått ganske bra av hengslene hele greien, så det var helt toppers. Og at det var norsk, det var jo helt supert. Den var jo med på å starte noe, som utviklet seg til å bli det som alle kjenner som den norske svartmetallen i dag. Det var sånn det begynte. Ikke nødvendigvis sånn det slutta. Det ble litt mer enn jeg tror vi hadde regnet med. Det tok litt av. Dead är ju och förblir en slags helgonfigur inom black metal. Han var kunstnerisk på en helt sånn veldig ekstrem sær måte. Når han sang de låtene, så var han där liksom. Han var på det stedet han sang om, rett og slett. Jag tycker personligen att det var han som gjorde Mayhem mycket till den Mayhem som jag uppskattar. Jag tycker att han var den som bringade den där sista detaljen som behövdes till det här bandet. Men det var tydelig at han var plaget med et eller annet. Men han var jo ikke frisk. Han trengte jo hjelp. Han trengte ikke å liksom havne inn i greiene til Øystein, som liksom da bare ble vondere og vondere, liksom. På 80-tallet så hadde vi jo ikke internett, men vi hadde lokalradio.
Ja, altså, studioet var jo bra nok det, kan jeg si, men mikseren, han hadde aldri hørt så mye før. Han trodde vi spilte reggae når vi kom inn, ikke sant? Første gang jeg hørte om Mayhem, det var et intervju med Øystein og Jørn. Folk flest de er mye mer hypp på å komme i kontakt med bandet, ikke sant? Og det er liksom mye mer sånn personlig. Så at folk skriver til oss, vi skriver tilbake, og det er helt kult, ikke sant? Og vi får jo masse brev for tida. Vi fikk tak i adressa til Mayhem via det programmet, og så skrev vi brev til dem. Og det gikk vel kanskje 2-3 uker, så fikk vi et svar. Så det var veldig, veldig artig i starten, når vi oppdaget at det var flere folk som var litt sånn sprengt i høvet. Og det var jo dritstort. Så vi satt jo det i ramma opp på veggen. Det var jo sjef. Det brevgreiene så sånn her ut, da. Det er mye Forsa har gjort, da. Her er det Junimos, Nick Roberts og Mannheim, så Mayhem er liksom den trioen. Death is fucking fun. Hilsen The True Mayhem. Mayhem var jo et band som jeg ble klar over når jeg var 13 år. Og da hadde jeg selv et band som het Slåt, som jeg startet på grunn av Mayhem, på en måte. Og hvis du ser tydelig på logoen, så ser det ut som han som har tegnet logoen har sett veldig mye på den logoen der. De ble på en måte blueprint for hvordan du kan være et veldig sånn genuint band da, for norske ekstremmetallband. Mayhem er på en måte patient number one. Det var mye sånn småting som boblet rundt omkring i hele Norge, egentlig, tror jeg. Det var jo ganske sånn uetablert i starten. Det første norske bandet utenom Mayhem som jeg hørte på, det var et band fra Nittedal som het Vomit. De var veldig tidlig ute. Mayhem var jo det eneste vi da visste om i hele verden som holdt på det samme som oss, i hvert fall i Norge. Så de ble selvfølgelig superhelter for oss med en gang. De var mye eldre enn oss, og de hadde kjempelangt svart hår, og vi hadde jo ikke... Altså jeg har jo sett noen bilder av meg selv på den tiden der. Det er tannregulering, og det er kviser, og det er liksom... Vi var der liksom, mens de var liksom... Ja, de var forferdelig tøffe og skumle og barske, og det er klart vi så veldig opp til dem. Jeg lurer jo litt på hva Mayhem så i Vomit. Det var nok rett og slett musikalsk. Ja, det var jo bare oss. Det var Mayhem og Vomit da de liksom ble kjent med oss, så de hadde jo ikke noe valg. Enten så måtte de sitte alene på Langhus der, og ingen liker dem, eller så kunne de i hvert fall få noen drittunger i Nittedal som syntes at de var kule, og de syntes jo musikken var veldig bra, da. Og en eller annen gang på den tiden så måtte jo da Kittil og jeg også hoppe inn i Mayhem, for da hadde jo de hverken sanger eller trommis. Vi var kommet til et punkt hvor vi egentlig ikke kom så fryktelig mye videre. Vi har også kommet til et veiskille i livet. Ikke sant? Hva skal du gjøre nå? Skal du gå liksom all in for dette her, eller skal du finne på noe annet? Og jeg er jo en av de som da tenkte at jeg har lyst til å finne på noe annet. Jeg har ikke lyst til å leve livet mitt på knekkebrød. Jeg tror det er best at jeg bare gir meg nå. Akkurat der og da så tror jeg de aller fleste var enige med meg også, at Mayhem hadde på mange måter levert sitt, og nå blir det liksom opp til, ja, det er ikke godt å si hva som skjer. Så ble da Kittil og jeg litt sånn interim trommis og vokalist i Mayhem. Akkurat nå så låner vi 2 av gutta i Vomit fra Nittedalen. Vi låner vokalisten og trommisen deres da.
Och det låter ålreit. De har jävligt peiling till att spela och så, men de är helt annorlunda folk än oss. Det är lite sån rart, för det sånt. Vi passar ju inte där på någon som helst måte. Mayhem tullar man inte med. Alltså, de var ju blodseriösa från första stund. Och det var inte vi. De prövde att laga så tuffa bilder och så. Det är ju Kittel och jag fick ju inte till det. Vi nekta att vara med på liksom, att se sån ond ut och sånt. Øystein och Jørn var ju helt förtvivlade. Men framover nå, hva liksom regner med å gjøre da? Satser du på å få en fast vokalist, for eksempel? Klart det. Vi satser jo på å få faste musikere, det er jo helt klart. Men det som er trøbbel, ikke sant, at det er så jævlig få folk i Norge som liker sånn musikk, og det er enda færre som klarer å spille det, ikke sant? Vi hadde et postboks på Langhus postkontor, boks 75. I og med at jeg bodde på Langhus, så var det en av jobbene mine å tømme den postboksen. Så var det en dag jeg kom opp der, og det lå en pakke der. Og jeg åpnet opp pakka, og det bare kom en sånn råtten... Det lukta helt jævlig. Og når jeg kikket opp i brevet, så ser jeg at det er en mus som er korsfestet på 2 pinner. Som ligger oppe i brevet der, og en kassett. Smukka på den i kassespilleren, og det var den demoen som het December Moon, fra bandsman Morbid. Han har fått informasjon om at vi trengte vokalist, og han lurte på om han kunne komme og prøvesynge for oss, basically. Det var faktiskt mitt klassrum när jag gick på skolan här. Jag tror Pelle gick längre ner. Det är 3 limpor liksom som går ut. Vi brukade klättra upp på en mur, så kunde man komma upp på det där taket som går mellan de här limporna som går här. När vi kom upp här så fick vi liksom huka oss så att inte vaktmästaren skulle se oss, för han var alltid runt omkring här. Och sen så klättrade upp. Vi liksom bara låg och hängde. Skrattade, drev med varandra och sådär. Han berättade vad han kanske hade gjort och så kanske jag fick berätta vad jag hade gjort då. Om man var intresserad. Det är ju sådär med en storebror att man ser ju hela tiden upp till dem, men de ser inte direkt upp till lillebror. Men det var en härlig tid. Ett av mina bästa minnen med honom. Och få ha honom lite för sig själv sådär. Han var nog väldigt annorlunda. Han gick ju under namnet Hornpär här i Västerhaninge. Så då visste alla vem Hornpär var. Han hade liksom målat sin moppe helt svart och så typ ett pentagram på det. Liksom. Det var ju ingen annan som hade. När han gick på den här skolan då gick han i en ganska tight klass och alla accepterade alla. Så att här på den här skolan så var det liksom väldigt bra för Pelle. Det var väldigt gemytligt som en liten landskola. Sen när han började på högstadiet så splittrades, då hade man någon idé om att man skulle dela upp de där klasserna. Det blev väldigt dåligt där ganska snabbt. Det var en väldigt hård stämning. Och det var ju så att han blev trakasserad av ett gäng. Och fick spö, rådunk. Mer eller mindre ihjälslagen. Han hade nog väldigt svag puls eller ingen puls alls. Men så kom han in på sjukhuset och de skar upp hela magen. Jag antar väl att de såg ganska snart att det var mjälten som var token, som var sönderslagen. Och för att misshandeln var ju på grund av att han var lite egen. var liksom, han passade liksom inte riktigt in någonstans. Så han blev nog slöt sig väldigt mycket efter det där. Och skämdes väldigt mycket för det här. Så det var nog en riktig skittid för honom.
Så att det slutade ju bra trots allt med den där flytten till Tunnestadsskolan. Och där blev det mycket bättre. Han träffade nya kompisar och kom plötsligt hem och sa att han var med i ett band. Det var ju helt otroligt. Ingen fattar någonting. Upplevelser som han hade med sig från sjukhuset och från misshandeln och från liksom att han faktiskt dog eller inte hade någon puls fascinerades han ju av. Och det var väl liksom en inspiration för honom att se döden inifrån istället för utifrån på något vis. Här har jag liksom en oändlig inspiration och kraft som jag kan plocka ur. Och det gjorde ju också att han förr eller senare tog han ju artistnamnet Dead. När alla andra försöker se hårda ut och visa tänderna och sådär så hade han en min där han försökte se död ut. Om man jämför med Morbid då, som hade lyckats få till en kassettband. Det slog inte så högt jämfört med en LP-skiva. Han blev nog väldigt fascinerad över Mayhem och vad de hade liksom lyckats få ur sig. Sådär. När han visade upp deras skiva och deras logotyp, bandloggan, att jag kommer ihåg att jag tyckte den var liksom lite skräckinjagande. Och att det var lite sådär, var läskigt att bara se själva loggan. Han sa ingenting till oss annat än att jag drar till Norge. Pelle hadde med seg alt han eide og hadde. Det var jeg liksom ikke helt forberedt på. Tenkte han skulle komme og prøvesynge, men han hadde allerede bestemt seg. Han skulle komme over her, og det var det. Han hadde med seg en bag. Oppi der lå alt han eide. Det var noen klær, noen blader, Fantomet, Dracula, et par ampuller med fake blood og spindelvev. Det var det han hadde med seg. Det var hans julige gods. Det første vi gjør er faktisk å ta fotosession. Så vi dro fram det der fake blodet da, for å se om vi kunne få noen morsomme bilder som vi kunne bruke til promo. Vi visste jo at dette kommer til å bli dritbra. Han skjønte musikken. Han hadde en bra stemme. Han hadde til og med et image. Han kalte seg for Dead. Det fant vi ut etter hvert at det var helt altoppslukende greier for han. Det var ikke bare et image. Det var hovedinteressen hans. Livet etter døden. Han snakker jo mye om det der at han skal ligge i kisten sin og få liggesår, og han skal liksom sulte seg selv for å liksom se død ut. Og jeg sitter der liksom, hva er dette for noe? Altså, han fyren her er jo ikke, han tuller ikke engang. Det er ikke noe morsomt med den fyren her på noen som helst måte. Og det var ikke mange dager etter at jeg bare liksom sånn, da var jeg ferdig. Da trakk jeg meg stille og rolig ut av hele det miljøet, egentlig. Og så kom jo Jan Aksel, som jo spilte 1000 ganger bedre enn meg, og som antageligvis passet mye bedre inn. Ja, dette settet her, det er jo veldig likt det jeg har brukt i alle år. Jan Aksel er en fantastisk trommis, han er vel kanskje en av metallverdens dyktigste. Han har definitivt vært med på å prege hva som er liksom norsk sortmetalls stil. Jeg slo vel hardere og var mer kjapp.
og kjappe bassrommer og sånne ting. Det var vel det som gutta så mest etter, tenker jeg. Den perioden från 88 till 91 tyckte de gjorde de bästa låtarna de har gjort. Både att Hellhammer kom in i bandet och det tror jag var väldigt bidragande på det sättet. Jag tycker att till exempel Hellhammers trumstil han kom in tar det till en annan nivå. Och sen Pelles tankar, vision, texter. Liksom det. Jag tycker personligen att det var han som gjorde Mayhem mycket till den Mayhem som jag uppskattar. Och jag tycker att det de gjorde från och med att han kom med i bandet är väl det jag uppskattar mest. Han kanske var sista pusselbiten för att få till bandet och nå en perfekt nivå. Freezing move. Freezing Moon husker jeg veldig godt, for at det var på en måte veldig lenge en slags undergrunnshit. Øystein spilte den jo i mange sammenhenger. Det var liksom på en måte hans signaturlåt når han fant en riktig, skal jeg si, ny sti for Mayhem musikalsk. Veldig gøy at det finnes en versjon da med Pelle. Freezing Moon-versjonen med han liksom bare klassiker. Når jeg hører det, så får jeg frysninger fortsatt. Så sang han jo på en helt sånn utrolig måte som jeg aldri har hørt. En veldig sånn rå, uncut stemme da. Måten han fraserte på, måten han la vokalen sin, og måten han fikk det ut av stemmebåndet, noe som var helt særegen, synes jeg da. Og det tror jeg var på grunn av den innlevelsen hans. Når han sang de låtene, så var han der liksom. Han var på det stedet han sang om, rett og slett. Jeg husker veldig godt at Pelle hadde med seg en pose med daue kråker som han hadde gravd ned i forkant av innspillingen. Og det måtte jeg sitte og holde inn i studio. Mens han sang da, og mellom versa så bare dukket han ned i den posen og så hoppet jeg og synge for å få ekstrem. Han var veldig sånn, han var kunstnerisk på en helt sånn veldig ekstrem sær måte. Så han klarte liksom å sette en litt sånn estetisk ramme på tekstinnhold da. I den som ble den norske black metalen etter hvert da, kan du si. Pelle satte en slags sofistikert preg på det, liksom litt sånn mer mørkt, men ikke voldelig, men mystisk og kult. Og på mange måter egentlig da mer disturbing, da, for det liksom alt det ukjente, ikke sant? Hva skjer her, og hvem du, hva faen det som skjer i hodet ditt, liksom. Han våsa jo rundt i sin egen verden mye på en måte, og ja, tullet med sitt da. Men han hadde jo litt sånn mørke sider også da, så det var tydelig at han var plaget med et eller annet. De første årene så var det jeg som måtte skrive tekstene. Hvor jeg dro ut elementer fra horrorfilmer og blandet det med den seksuelle frustrasjonen jeg hadde som en tenåring som før finner noen å ha sex med. Det var ganske primitive greier. Mens Pelle, de tekstene han skrev, det var jo
så mørkt som faen. Det handlet egentlig om lengten til å komme til den andre siden, altså på den døde siden. Det noe av det mest personlige tekstene jeg noen gang har lest. Og noe av de sterkeste tekstene som har blitt skrevet, I hvert fall innenfor black metal. Jeg så ikke hvor personlig det egentlig var, før etterpå. Altså, da Mayhem spilte på Jessheim 3. februar 1990, så må det regnes som et av de første øyeblikkene hvor black metal-miljøet virkelig begynner å spire og gro. Jessheim-konserten var stor. Når endelig skulle Mayhem spille. De har øvd, og Aarseth har vært opptatt med å skrive brev, både til inn- og utland, og samlet folk. Det kommer jo folk fra alle mulige slags steder I Norge. Alle der for å se hva Mayhem har funnet på nå. Det var jo et typisk sånn der samfunnshus, grendehus, sånn som du finner på alle bygder og småsteder rundt omkring I Norge. Jeg var vel bare 14 år, så faren min kjørte meg, og han ventet utenfor. Jeg husker når vi var utenfor lokalet der og sånn, så prater de mye om Pelle da. Og hva han ville finne på. Det var jo mye sånn der sagnomsus på hva som skulle skje på den konserten. Kanskje det skulle stå en ambulanse klar utenfor og så videre og sånn. Det jeg husker fra Mayhem-gigen var at det var utrolig mye rot. Altså det var mye veldig ustrukturert, og det tok veldig lang tid mellom låter. Jeg tror de hadde mye sånn tekniske issues. Jeg lurer på om lyden gikk, strømmen gikk, det var mye rart som skjedde. Hei, er det så forbanna sikringene på den kåken her som går hele tiden? Fuck! Jeg så det var en del folk som forlot før Mayhem skulle begynne å spille. Fordi de var liksom, de likte ikke Mayhem. Mayhem var liksom bare søppel. Men vi andre var litt hardbarka, så vi var jo der. Vi ønsket jo å se det. Det var jævla tøft. Tok hele scenen til neste nivå. Det var jo sjelsettende å se Mayhem live med Dead på vokal som den drakten han hadde på seg, altså fillete klær, corpse makeup og tekster og uttrykk som var en sånn dyrkelse av døden. Det var ikke gjort på det nivået I Norge. Den følelsen av at du på en konsert og det var 100-120 stykker der, og du føler at du opplever noe helt nytt, noe helt unikt som ingen I verden har opplevd før. Det skapte voldsomt inntrykk. I publikum den kvelden så det folk som senere skal starte band som Emperor, Bård Eitun og Thomas Haugen. Vi har folk som starter Immortal, Olve Eikemo og Harald Nevdal. Vi har Gylve Nagel som allerede spiller I bandet Black Death, senere Darkthrone. Og vi har Snorre Rukk som senere startet Thorns. Alle blir en del av grunnfjellet til norsk black metal. Da må jeg bare si en ting, at I ettertid så har jeg lest en del
brev og flyers som Øystein har skrevet. Nå måtte folk kjenne besøkelsestida si og komme på konsert. Og det han tenkte på, det var jo da at Pelle skulle skjære seg opp på konserten. For det var noe Pelle drev og snakket om at det skulle han gjøre. Det synes han var en kul del av sceneshowet, at han skulle slashe seg opp litt, og så sprute litt blod på folk. Og Øystein var skikkelig tent på det. Mens jeg var ikke tent på det. Jeg synes det var en jævla dum idé, og jeg synes det var for langt å gå. Så jeg ga han noen kniver som var sløve som faen, for at han skulle liksom gjøre sånn teatralske ting med disse sløve knivene. Og selvfølgelig så kom det jo ikke noe dypt eller noen ting på det. Så alt var helt greit, helt til han fant ut at dette ikke var rått nok, og knuste en colaflaske, og begynte med den i stedet. Og da gikk det steingærent med en gang. Så kappa seg opp så jævlig at han måtte av scenen. Og det noe av det mest, det var helt, ja, fy faen. Øystein synes jo det var en kul ting, at han visste at det var en jævla sjokkeffekt, mens jeg tenkte at det var ikke verdt det. Den kompisen var for kul til å i hvert fall å bli, selv om han drev og snakket om det selv, så ville jeg ikke oppmuntre han til det. Men det virket som Øystein oppmuntret han til det. Og det var der ting begynte å skjære seg mellom meg og Øystein nå. At jeg synes det var litt ondt, faktisk. Litt sånn mangel på empati. Fra da så følte jeg jo også at da ble på en måte Mayhem offer for sitt eget image da. Synes jeg han begynte å bli litt rar da også. Altså bare det at han syntes at dette var veldig kult liksom, med Pelle og sånn. Han var jo veldig glad i å snakke om Pelle til oss andre som en veldig sær og mystisk person. Han snakket jo i timevis om hvor drøy og eksepsjonell Pelle var. Det en del av myteskapingen hans rundt Pelle. Mens virkelighetens Pelle, som jeg også da så en del av, han var en tydelig plaget person. Han må ha vært dypt deprimert, og han trengte jo hjelp. Han trengte ikke å liksom havne inn i greiene til Øystein. When it's cold and when it's dark, the freezing moon can obsess you. Turneen, det var jo også noe for seg selv. Det var Øysteins ukuelige optimisme, at vi dro med Interrail-billetter. Fordi det var billig, og vi hadde ingen penger. Det var så mye dritt hele tida. Vi var sultne, vi var trøtte, vi var slitne. Ja, vi snakker liksom om veldig dårlig utstyr og shabby opplegg. Jeg husker faen ikke noen av konsertene engang. Jeg husker bare all den dritten som skjedde hele tida. Jeg og Øystein og Pelle, vi bodde jo sammen, ikke sant? Øystein og Pelle begynte å krangle og bli uenige. Pelle var lei av Øysteins optimisme som aldri førte frem til noe som helst. Den alltid bare resulterte i kaos. Og Øystein ble da irritert og grinet på han igjen, som bare klaget og søyt hele tida. Og at Pelle skulle da dra hjem og gadd ikke dette her tullet lenger, liksom. Det har väl varit
påsk och de har väl varit hela bandet borta hos sina föräldrar och firat påsk. Och Pelle var såklart kvar då i det huset och han var väl ensam då och mådde skit helt enkelt. Pappa hade varit i kontakt med honom och försökt liksom mjuka honom för att få honom att komma till Stockholm och kanske plugga på folkhögskola. Jag tror att han skämdes, att han var lite för stolt för att komma hem med svansen mellan benen. Istället för att bara säga så här, det där gick åt helvete, nu tänker jag sikta på ett band där alla är fokuserade eller något sånt där. Utan då kunde han liksom inte riktigt ta det där, tror jag. Det blev för tungt för honom att komma hem med svansen mellan benen, svara på alla frågor. Och samtidigt som han då måste ha haft en depression så gick han ut i skogen och försökte ta sitt liv och det gick inget bra och då gick han tillbaka till huset och sköt sig själv med ett hagelgevär som fanns där hemma. Någon dag efteråt, eller om det är samma dag, så hittar Öystein honom i det här skicket. Han är död. Och han vet nog inte riktigt hur han ska liksom reagera, men det han reagerar på det sättet han reagerar är att han blir exalterad och tycker att det är intressant och han går igång på det helt enkelt och springer iväg och köper en kamera och börjar fotografera Pelles lik. Och om jag förstått det rätt så flyttar han runt lite grann på grejer och sådär så att han ska liksom se bättre ut och liksom arrangerar bilden lite grann. Det var väl Öystein som ringte mig. Så sa han att ja, Pelle har reist hem. Jag bara, va? Har han reist till Sverige nu? Nej, han har reist hem. Bara, va? Ja, han har blåst huvudet av sig. Bara, yes. Seriöst? Ja, det är helt sant. Så. Men, så, typisk Öystein, men jag har tagit bilder, sa han. Kanske inte så överraskad över bilderna, men den måten han la det frem på, liksom, att bara, men jag har tagit bilder, och så bara, he, liksom. Jaha, vad ska vi med det då, liksom? Så første gang jeg treffer Öystein igjen, da kommer han hjem til meg med en konvolutt. Og oppi der ligger det noen bilder. Og når jeg skjønner at det er det bildene av Per som ligger oppi den konvolutten, da sa jeg bare til henne at de bildene må du brenne. Du kan ikke ha noe kontakt med meg før det skjer. Men det gjorde han jo ikke da. Når du får Jørn til å slutte i Mayhem, da har du på en måte der over. Så det er klart at Öystein dro det der imaget til Mayhem inn i noe som ikke var noe morsomt lenger. Alltså det var liksom bara destruktivt. Och då tror jag att Öystein börjar inse att det är lite att det här är ett väldigt starkt material och förstår att det finns en jävla styrka i det. Eller en kraft i den här stötande och groteska bilden. Jeg var jo sjokkert når jeg hørte hva som hadde skjedd. At han hadde funnet den, hentet et kamera, tatt bilder, gjort alt det der. Og han viste meg bildene. Och de bilderna blev ju dessvärre spredd då. Och så hörde jag någon säga, men Pelle är död. Jag tänkte, det kan inte stämma. Fan. Jag träffade honom några månader innan och skrev brev fortfarande. Och sen så skrev jag bara ett snabbt brev till Öystein. Fick jag svar i några dagar och då fick jag svaret att ja, han är inte längre bland oss. Och så fick jag då en av de där ökända skallbitarna. 2 hagel och lite mer. Jag fick nog brev av Öystein också med bilder och hodeskallebit och allt det där då. Det var nog drygt nok det liksom. Jag syns det var väldigt drygt da, att jag mistade Pelle liksom. Han var ett förebild liksom, en kjempekul vokalist och skrev bra texter och jeg hadde faktisk ikke noen spesielle dype reaksjoner. Annet enn at faen tøft da. Det tør det i huet.
då tänkte jag inte så mycket. Liksom, han var ju inne i ett visst mode om jag säger så tänkte inte så mycket på det. Det kändes som en... Ja, jag vet inte. Det blir inget jag själv skulle ha gjort kanske. Hvorfor hadde jeg ikke noen reaksjon? Eller hvorfor tok jeg ikke avstand til dette? Det kanskje fordi at det var... Man var så interessert... Man ville være i det miljøet, da. Og man så opp til Øystein, kanskje. At det var derfor man på en måte... Ja, man gjorde alt, eller man... Det ble sånn litt hjernevasking. For Øystein så er Mayhem-prosjektet det eneste. Ja? Det er det han jobber for. Så jeg tror du må se det i den konteksten der, at når dette skjer, så putter Øystein dette umiddelbart inn i dette prosjektet. Musikken, black metal, kan bygge Mayhem. Pelle var helt klart en del av historiefortellingen til Mayhem. Han tok jo selvmord tidlig. Så det også ble en sånn mytisk greie, vet du. Altså det har jo på mange måter rent kontroversielt / kommersielt sett har det jo hjelpet Mayhem. Det er jo en morbid ting å si. Men hvis man skal være iskald og bare se på det for hva det har gjort for bandet, da, så har det jo gitt dem utrolig mye gratis push og reklame, ikke sant? For det blir jo en del av myten Mayhem. Jeg har aldri kommet over det der, og det irriterer meg, og har irritert meg i alle år over produkter som jeg ser, t-skjorter og plater, og at folk bruker det bildet i en kommersiell sammenheng. Og hvorpå det har blitt så vanlig at folk som har på seg det t-skjorte med det bildet kommer opp til meg på en konsert og spør om å få autografen min. Og når jeg bare egentlig mest lyst til å bare slå dem rett ned. Ja, jeg kjenner jeg blir forbannet hver gang jeg tenker på det. Vad den har blivit är ju att den har blivit en kultbild då. Och problemet med det är ju att de som är fans eller skriver om musik eller sånt där tappar lite grann respekten. De ser ikonen Dead, som är hans artistnamn. De ser honom och han är död. Det är det de ser. Det jag ser är ju någonting helt annat. Jag ser min storebror och hans tragiska slut. Och det är som att jag ser allt hans lidande i en och samma bild. På Facebook till exempel, om jag blir kompis med någon där, så kan de ibland ha den här bilden i sitt flöde. Och då brukar jag kolla och så säger jag så här: det där är min brorsa och den där bilden är det värsta jag vet. Så säger alla: oj, hoppsan, förlåt. Självklart tar jag bort den bilden. Däremot, så de aktörerna plattformarna som sprider den här bilden, Facebook och Google och Instagram och alla de här, de är onåbara. De vill inte se sin del i det här. Ibland när jag kommer hit så ligger det liksom färska blommor uppe på, så att det är folk som kommer hit hela tiden. Hoppet ligger till fansen. När de skriver till exempel någon kille i Chile som skriver så här: du ska bara veta att din brorsas musik räddade livet på mig. Eller det var det här som fick mig att gick till skolan varje dag. Eller att han liksom är som en slags positiv motor för många. Någonting man får kraft av. Och det blir man ju onekligen väldigt stolt över. För att det man kanske annars i första hand tänker på med black metal och sådär, att det ska vara något negativt. Någonting som är död och brända kyrkor och mord och fan vet allt liksom sådär obehagliga grejer. Medan det också är en väldigt, som all musik, som all konst liksom, också för att ge kraft och energi. Det är ju skitmäktigt. Dead är ju och förblir en slags
helgonfigur inom black metal, och sådana kommer alltid att finnas. De måste alltid finnas, speciellt i en sån här liksom dramatiskt uppbyggd genre. Det är ju ofrånkomligt. De livefotorna som finns på Pelle och hans röst och hans texter, det är liksom, i min värld så är det uppe på en sån pedestal så att det liksom, den mesta annan black metal hamnar i skymundan. Just för att det var så otroligt mycket som fick plats i det lilla han göra. Men samtidigt så var han ju en snubbe från Stockholm liksom, som tyvärr inte fick bli äldre än vad han blev. Bare si til deg når du For et par dager siden så fikk jeg tildelt en liten stikker hvor det stod «Dra til helvete», og det har jeg akkurat nå gjort. En av de personene jeg traff. Du kan si hvem du er. Ja, vi er gutta i Mayhem som har startet opp plateshoppe. Vi fant ut at det var på tide å fikse en sånn shoppe som vi selv alltid hadde hatt lyst til å gå i. Kan du kanskje fortelle hvordan man finner frem hit? Man finner Sveigårdsgate, så bare går man oppover til man ser noen Venom-plakater på døra og sånt, da er man fremme. Ønsker dere lykke til videre med butikken? Ja, da kan vi bare si, barn, dra til helvete. Vi gikk jo inn her før. Da var jo disken der som disken er inne der nå, til venstre, så vinduene her var jo tapetsert igjen. Det som er litt kult er jo at halve sjappa blir jo nesten bevart, i og med at neseblod har slått seg ned her. Ja. Hovedsakelig alle skivene den gangen stod i den delen av forretningen. Da var dette her åpent, ikke lukket noe som det, som jeg synes det er nå. Dette var bare en mellomgang. Ja, det ble en indre delen av sjappa her, egentlig. Ja. Men der var det et gammelt kjøkken. Hvis du skulle ha noe mat her, så var det liksom en ting du fikk. Pølsebrød med chilistrøsel og ost. Det var maten det gikk i. Ja, det går jo an å leve på en stund. Ja. Det som var så kult, det var at alt var så svart, og det var så jævlig dårlig lys. Sånn at når noen kom inn utenfra og inn, åpne døra, så du ingenting. Og det tok jo da liksom, ja, kanskje et minutts tid, før de liksom greide å venne seg til dette her. Og da satt liksom, det så det sånn skikkelsen satt og så på den. Sitter og sett på det et minutt. Kjempemoro. Neseblod er blitt et slags levende norsk black metal-museum. Og i forbindelse med for eksempel Inferno-festivalen så kommer det, drøsser det inn med folk som skal da suge inn, kan du si, den
norske onde atmosfæren. Når de skrev black metal inn på dette her rommet her, på veggen, så tror jeg det hovedsakelig var for en fotosession. Først var det 8-10 stykker som liksom ble den sorte sirkelen på en måte. Så hadde du kanskje en 10-15 stykker som vanka fast. Og så hadde du liksom en 30-40 personer som kom og gikk ganske ofte. Det var jo noen sånn spesielle unge menn med litt spesielle musikkinteresser og kanskje litt andre spesielle interesser i tillegg, liksom, som fant hverandre, da. Jeg husker at det stod en sånn gravstøtte i vinduet, og det hang noen kjettinger, og det var liksom drapert i svart og sånn. Så det var jo liksom veldig eksotisk og spennende da, for en 15-åring som var interessert i liksom, mørke stemninger og tung musikk. Da. Platebutikken Helvete var et møtested mer enn det var en platebutikk. Det ble et litt sånn hemmelig samfunn da, som du gikk for å få litt sånn styring, ikke sant? I det der undergrunns-metal-landskapet. Det var mer snakk om hva som var liksom no-no, og hva som var innenfor. Folk som kom med hvite joggesko til Helvete-butikken kommer jo ikke inn i butikken, for eksempel. Jeg husker jeg kvia meg for å gå inn på Helvete fordi jeg ikke hadde noen svarte bukser. Ja, det tror jeg var helt normalt. Ja. Dro dit med en klassekamerat som hadde på seg en tidsriktig Bulls collegegenser. Og det gikk vel knapt noen sekunder før Aarseth så rett på kompisen min og sa at du kommer ikke inn her, du går rett ut igjen. Litt sånn. Øystein Aarseth som drev den butikken var jo liksom lederskikkelsen, i hvert fall for oss kidsa som da gikk inn der med litt sånn høye skuldre og syntes de gutta var jævla tøffe og det var jævla spennende. Han ble jo en sånn mentor, en sånn litt sånn black metal kulturperson da, kan du nesten si, eller en sånn kulturmann. Når jeg satt og pratet med han, var kanskje da 16 år gammel da. Så kanskje han var par og 20, ikke sant, på et litt annet sted. Og han satt og fortalte meg om at for oss i Mayhem skal alt være unikt, og alt skal holde høyeste nivå. Og jeg bare... Ok, wow! Det er liksom der lista ligger. Absolutt alt på alle sanger skal være best. Vi tenker sånn at en låt skal ikke bli gitt ut hvis den ikke er bedre enn alt annet i verden. Vi nekter å gi ut sånne masseprodusert skit som alle andre gjør. Vi kunne gitt ut 6-7 skiver på den tida her, men vi skal gi ut en skive som er best. Ikke bare skal det være best, men det skal liksom finne opp kruttet på nytt. Og det gjør at du får lyst til å trøkke til selv. Så på den måten så var han betydelig, og han var inspirerende. Blir det mer Mayhem-plate eller konserter utover? Ja, akkurat her er litt sånn spesielt opplegg på han, for at sangeren vår, han blåste av seg hjernen for et par måneder siden. Så, men det blir etter hvert da, men vi kommer ikke til å spille live på grunn av at vi nekter rett og slett å spille live på grunn av at folk er ikke onde nok. Vi ønsker kun å spille for folk som er skikkelig brutale og ekstreme, og som kommer på konsert med skinnjakke og langt hår og nagler og helvete. Men i dag så er det bare småunger i joggebukser og skateboard som kommer, og vi gidder helvete ikke å spille over det. Så noe liveshow blir det ikke før folk er rå nok til å fortjene det. Metal har jo vanvittig mange undersjangere. Og i det norske black metal-miljøet
så ble man veldig anti-death metal. Death metal og black metal oppstod omtrent samtidig på 80-tallet. Og du kan si at det store skisma mellom death metal og black metal kom først på slutten av 80-tallet, tidlig 90-tall. Da det norske black metal-miljøet bestemte seg for å bryte totalt med death metal. Ja, det var liksom jeg på en måte som virkelig fikk meg å kneika i forhold til å bli veldig dedikert til norsk black metal i utgangspunktet. Det var jo det her intervjuet med Øystein og Pelle, altså Euronymous og Dead, da, Slayer 8. Og intervjuet handlet mye om liksom hvor stuerent metal var i ferd med å bli. Da. De syntes liksom at metal hadde blitt useriøst, ikke sant? Det hadde blitt for happy. Death metal hadde tatt overalt, ikke sant? Death metal var jo i ferd med å bli jævlig stort. Gå full mainstream. Med Airplay på MTV og band som Morbid Angel, som begynte å selge liksom, i 100 000 skalaen. Imagemessig så black metal og death metal vidt forskjellig. Altså, black metal hadde liksminke, folk hadde svarte klær, svart hår, patronbelter. Death metal var det litt så som så med bekledningen, og ikke minst, death metal var litt for teknisk. Black metal orienterte seg mot atmosfære, primitive riff og gjerne litt underprodusert lyd, sånn demolyd, skikkelig undergrunn. Særlig Øystein Aarseth ville på en måte revitalisere begrepet og sjangeren black metal. La oss gå tilbake og begynne på nytt og gjøre dette ordentlig. Det skulle være som en helt egen ekstrem variant av musikk som stod utenfor både bransje og tankegang og markedsføring. Og alt skulle være som helt på eget plan. Jeg tror at for eksempel mange av de norske bandene, som Immortal, Enslaved, Emperor, flere av de gutta hadde jo bakgrunn fra death metal-band, men de var begynt å gå litt lei, og syntes, og fikk vel også følelsen av at norsk black metal, som Aarseth formulerte det, og som de selv begynte å spille det, var et mye mer troverdig, eller litt mer sånn ekte uttrykk. A Blaze in the Northern Sky vel det aller tydeligste bruddet mellom death metal og black metal. A Blaze in the Northern Sky startpunktet for det vi kan kalle true Norwegian black metal. Nå skal det bli mørkt, nemlig. Vi skal hilse på en gjeng fra... Tja, hvor de kom fra? De heter i hvert fall Dark Throne og spiller death metal. Altså, inspirasjonskildene den gangen var jo på en måte alt mulig rart, da. Vi vikla oss inn i veldig avansert death metal-musikk, og det har noe med på en måte starten til Dark Throne å gjøre. Vi ville være flinke, vi ville være gode, vi likte jo death metal selvfølgelig også, blant mange andre sjangere. Så det ble en sånn naturlig ting for oss da, som et ungt band da. Men det endte jo da med første skiva som ble ren death metal. Det var veldig mye greier med den musikken. Men ikke sant, i pausene i øvinga eller hjemme på privaten så var det ikke samme type musikk vi satt og hørte på nødvendigvis. Så det er jo det som ledet oss til å kanskje
prøve å se de litt lengre linjene i musikken, da. For når du sitter og hører på Bathory, og så skal du begynne å spille skikkelig teknisk etterpå, så føler du at du i feil land, liksom. Opprøret var vel litt mer personlig. Vi begynte ikke å spille black metal for å gjøre noe spesielt opprør, altså i Darkthrone, men vi gjorde vel et opprør mot oss selv, først og fremst. Vi var lei av å sitte og være flinkisser, og vi hørte mest på musikk som var full av sjel og rimelig primitivt. Vi vil ikke ha pynt og krimskrams på musikken i Darkthrone. Fordi tidlig Bathory-skive trenger ikke det, og det digger vi. Og tidlig Celtic Frost og Hellhammer trenger ikke pynt og krimskrams, det heller. Og det jævlig fett. Darkthrone begynte jo å lage et album nummer 2 etter Soulside Journey, som egentlig var et death metal-album innspilt i Sverige. Da de gikk liksom helt, de bare vraka album nummer 2, gikk inn i studio, Creative Studio, der hvor Mayhem hadde vært, på Kolbotn, og bare klinka til med det styggeste albumet de kunne lage. For å få inspirasjon til å gjøre noe sånt, så må man jo sette seg selv i en måte å tenke på, som nok noe mer dystert enn normalt, da. Men jeg tror det å dykke ned i mørket for en periode, og så komme opp igjen, veldig bra. A Blaze in Northern Sky, det var jo en helt annen atmosfære enn Soulside Journey, selvfølgelig. Og på Soulside Journey så var det jo death metal-vokal, det vil si det mye grovere og mørkere. Alle skjønte jo at jeg som vokalist måtte løse dette her, og det var knyttet stor spenning til hvordan jeg skulle løse det. Og da måtte jeg virkelig komme i stemning, at du tente lys i dette her studierommet, og mørkt og greier. Og jeg hadde jo ikke synget sånn selv før heller. Jeg sto ikke hjemme og øver i speilet og sier liksom, hvordan skal jeg gjøre dette her? Jeg tenkte jeg må bare gjøre det, og så ser vi hvordan det blir. Peaceville jubla ikke når vi sendte dem A Blaze in Northern Sky-masteren, fordi de trodde Jeg tror faktisk at de trodde vi kødda med dem, litt grann i starten. Men det gjorde vi ikke da, så de mente at vi skulle remixe, spille inn alt på nytt, bla bla bla, så sa vi bare at det gjør vi ikke, så hvis ikke dere vil gi det ut, så får vi gi det ut noe annet sted. Så sa de, ja, ok da, vi får gi det ut da. Jeg husker jeg så første black metal-platen til Darkthrone i butikken, og tenkte, hva i helvete dette her? Svart, hvitt og sminke, ja, det må vi få sjekket ut. Ja, her var jo det så mye nytt og trendsettende på en gang i en plate, altså svart-hvitt cover. Så med death metal så var vi jo vant til solskinn og shorts og caps, og her er det totalt motsatte. Og de satt jo standarden på enormt mange felt. Forferdelig grim lyd, og mange fikk jo bakoversveis ut av det. Så når jeg endelig hørte dette her, da ja, det bare falt så jævlig på plass. Det var alt jeg hadde savnet i death metal blant annet. Og det var noe mystisk og utenomjordisk med det.
Darkthrone står for meg som det ultimate black metal-bandet. Med alle standardene som de satt. Det gjorde veldig sterkt inntrykk på meg. Hvis man skal si hvilken plate har betydd mest for moderne black metal, så det definitivt A Blaze in the Northern Sky med Darkthrone. Det var jo liksom den nye dag 1. Vi har alltid rett, selv om vi tar feil, og det så jævlig fett, da. Det albumet nå å finne på Nasjonalmuseet. Som et brev fra Sydpolen, skrevet av Roald Amundsen. Magnus Lagabøtes lover. Og partiturer fra Grieg. Det som jeg mener var interessant i black metal var jo at fokuset var ikke nødvendigvis så mye på at det skulle være teknisk avansert, eller at det skulle låte veldig bra eller være sånn produsert, men det skulle formidle mye følelse. Så liksom en sånn idé, en sånn følelse over form. Da. Og i den miksen der så var man jo opptatt av veldig mye annen musikk. Norsk tidlig black metal har en slags gjeld til helt andre inspirasjonskilder enn mange klar over. Øystein, han var ikke noe sånn der, jeg liker bare ekstremmetal. Han hadde kjempebrei musikksmak. Sær, tysk krautrock, pling-plong, som mange vil kalle det. Klaus Schultz, Tangerine Dream, alle de der, Noi, alt det her. Det var veldig artig med den syntmusikken her. Det var ikke noe organisk i det var helt sånn syntetisk, liksom. Det var kjempespennende, sant? Umenneskelig musikk nesten, sant? Øystein og jeg delte en felles interesse innenfor avantgardisk og alternativ musikk. Så vi startet jo et sideprosjekt som vi kalte for Langhus eksperimentelle gravkammerorkester, forkortet da til LEGO. Og fremførte de mest sinnssyke tingene på scenen, ikke sant? Alt som var helt annerledes og litt sånn utypisk eller antimusikalsk i forhold til det vi var vant til, det var jo supert. Så de kanskje største inspirasjonskildene for Thorn så har jo på en måte vært andre ting enn metal, da. Sånn som han Oliver Messiaen, sånn kirkeorgelkomponist, da. Han laget jo sine egne skala. Så det hørtes jo helt sånn eterisk eller utenomjordisk ut, sant? Det var særlig et dataspill som het Castle of Terror. Der du har veldig stringent musikk på en måte, da, sant? Og så måtte vi glemme en Torbjørn Egner og alt han har laget, særlig Karius og Baktus, da. Det ikke bare koselig, men det banalt, og det mørkt, og det fet musikk. Hvis du blander de tingene der, og pakker det inn med gitar og bass, liksom, så får du kanskje noe litt sært, da. Snorre var unik.
Altså, Snorre var så spesiell. Snorre Ruk har jo på mange måter vært flere av utøvernes favoritt. Rent musikaliskt så tror jag att en av våra absolut största influenser var Thorns. För mig sammanfattar det totalt liksom det den delen av norsk black metal som jag anser helig liksom. Det finns inget liknande. Jeg vokste opp på Flatåsen i Trondheim. Jeg har alltid hatt hodet fullt av ideer og tanker og litt rare syn på ting. Jeg liker å pirke borti alt og sette spørsmålstegn ved alt. Så jeg er både litt sånn følelsesmenneske og veldig sånn på rasjonelle tanker, da. Musikk er jo både matematikk og mye følelser, liksom, så at man klarer litt å beherske begge de tingene samtidig er jo bare en fordel, da. Selv om man føler at man kanskje rives litt i filler innimellom, liksom. Vi har alle sammen en destruktiv og mørk side, og til mange av oss så er den siden her litt sånn mer framtredende, og for oss så er det jo mye mer nærliggende å høre på musikk som stemmer overens med det stemningsleie du er i, eller der du føler at de som fremfører den, eller at musikken i seg selv har et rom for deg, da, for følelsene dine. Så vår rolle sånn musikalsk har vært på en måte, føler jeg, å lage til litt sånn antimusikk, vil at ting skal være litt støkt og kanskje litt vanskelig eller feil, eller bare helt annerledes enn det vi er vant til å høre, da. Jeg hater jo kirketonarter. Jeg hæler ikke Beatles. Alt som jeg har vært med på liksom, å lage musikk til sånn, den faste, trygge, kjedelige pakka som de fleste hører på, det er jeg motstander av. Så jeg vil ødelegge det. Jeg har ikke lært å spille gitar av noen. Så jeg har funnet ut av det meste selv, liksom. Og da blir det noe til at man lager seg sine egne vaner, får sin egen teknikk, og musikken blir jo litt deretter også, sant? Det jeg leket mye med, det var overtoner. Da får du en spesiell effekt, sant? Jeg spilte jo mye og var mye sammen med Øystein Aarseth i Mayhem. Øystein og jeg hadde egentlig ganske mye felles ideer og sånn på spilleteknikk og spillestil, og han var sånn som likte å eksperimentere med ting på gitaren, da, gjøre ting som ikke er vanlig spilling, liksom. Øystein var jo veldig inspirert av Snorre Ruks spilling og måte å spille gitar på. Altså Øystein forandret på en måte spillestil og alt mulig etter det som han ble inspirert av Snorre på, da, kan du si. Når vi lærte å spille ordentlige akkorder, bortsett fra bare grep og sånn, så fant vi ut at E og A-mål var greie ting. Og så det her var egentlig et forsøk på å prøve å finne litt av den der Romeo og Julie-greia, sånn og det var så flott dramatisk og sånn, da. Så drev jeg og prøvde å finne de tonene her, da. Og så ble det litt sånn, ja, jeg fikk ikke til det, da, men jeg får noe til noe annet. Og det var liksom test å gå oppover og nedover igjen. Sant? Så jeg tror første versjonen av låta så var det bare sånn her omtrent. Men så lærte jeg den der pikketeknikken av en Øystein, da, som var å spenne hånda så hardt liksom at alt bare ristet av seg selv.
det er jo sånn å spille gitar med mixmaster, sant? Så få liksom det greiene der da, til å skli jevnt opp og ned på den akkorden. Jeg og Harald spilte jo inn en tape med gitar og bass, og så sendte vi inn til en Bård og til en Marius for at de skulle høre låtene. Så var det jo meningen at vi skulle legge på vokal og trommer på det her også, men det ble aldri gjort. Den tapen der ble jo spredd i hele verden, sant? Så den er jo kjent, den Grymyrk-tapen der da, som egentlig ikke skulle gis ut. Grymyrk-tapen er den viktigste fordi der kommer det gitarsoundet til Zorns sånn ordentlig frem. It's so primitive, it's so raw, but there's this kind of really futuristic, cold, clinical strand to it. It's this kind of little piece of DNA that comes from, I don't know, but everyone who heard it, it gave you a very different idea of what black metal could be. Det liksom bare gitar og bass, men det var så annerledes. Atonalt og disharmonisk. For norske scener så er det dritviktig. Og det påvirket antagelig Bursum. Jeg vet i hvert fall at det påvirket Satyricon. Det påvirket også Mayhem. Det gjorde det. Sånn typisk måte å tenke sånn her riffing på, det er liksom å dra plekteret nedover korden. Sånn. Og så avslutt med superriffing, da, så får en sånn typisk Mayhem-greie. I metal så var det veldig originalt når Øystein og Snorre begynte å tenke på den måten. Litt sånn fingerflytter for sånt som egentlig ikke eksisterte i noe særlig thrash metal eller death metal. Det var fortsatt black metal, det låt black metal. Men det var bare noe helt annet igjen enn... Han förde ju in någonting i black metal, han vill jag mena. Han tog ju in någonting ytterligare, någonting onämnbart liksom, som alltså extremt förvirrande, mardrömslikt, men samtidigt jävligt storslaget liksom. Og på den måten så har jo han inspirert folk som er langt mer kjent og hatt mye mer karriere enn det han har hatt. Om han er aldri så ukjent, så har han jo satt et veldig sterkt kunstnerisk avtrykk etter seg, og det er jo det handler om. Ja, Øystein, når jeg går inn på denne platesjappa som heter Helvete, så blir jeg jo møtt av en kappekledd modell som står i døra med en fakkel, og på bordet så ligger en knokkel og en dødningeskalle, og veggene er prydet med omvendte kors. Er hele denne sjappa besatt av djevelen, eller? Meningen er jo at folk skal bli skremt når de går inn, da. Men vi har jo visse interesser, for å si det sånn, og hele shoppa er en del av livsstilen vår. Så vi kjører løpet fullt ut. Satan ble nå trekt frem mest som en sånn maskot, da. Det var noe mer tida vi vokste opp i, at alt skulle nå være så trygt og så trivelig. Vi ville liksom stå på sidelinja og være litt sånn motstand mot det etablerte på en måte, da. Vi hadde nok en sånn følelse av det samme, at det var liksom, nå er vi med på noe som er nytt og annerledes. Faen, vi er i sånn, det er black metal-greier vi driver med, liksom, vi utvikler et eller annet, det er noe spesielt vi er med i nå. Og black metal skulle bli mer enn black metal.
Liksom, det var ikke meningen at noen skulle like det, man skulle hate det, og man skulle bli redd for det. Så må man ta det videre. Vi har et band som heter Mayhem, og vi har et plateselskap som heter Death Like Silence, og alt går inn under et stort hele. Og målet med det hele er å spre mest mulig skrekk og ondskap, og det gjør vi best ved å drive på den måten vi gjør nå, i hvert fall for vår del. Hvorfor skal dere spre all den skrekken? Altså, det er rett og slett for ondskapen, egentlig. Det er ikke noe annet svar enn. Vi er utrolig fascinert av død og fordervelse og mørke og alt det der. Det er vårt liv og død. Og hvis folk lar seg skremme av det, så er det bare fett. Øystein forandret seg på en måte hele tiden. Han var på en måte på søken etter å... For meg virket det som han ville være den mest ekstreme personen totalt, altså uansett, ikke sant? Altså det livet, det konseptet han bygget rundt helvete, han bygde rundt Mayhem-prosjektet og alt det greiene der, det ble ganske sært. Du hadde sånne ting som du skulle ikke si hei, eller god dag, du skulle ikke gå, ha det bra, skulle man aldri si, ikke sant? Ha det jævlig, skulle du si. Kanskje en spøkefull tone i begynnelsen, men så ble det mer alvor ut av det hele da. Jeg tror liksom ikke at han i utgangspunktet var egentlig en veldig mørk fyr. Jeg tror det var rett og slett at han ble fanget av det der greiene de hadde startet. Det var helt klart at det var ikke sunt for Øystein å få den gudfar-skikkelsen tredd over seg, da, som han da ble. Det var jo en sånn mørk stemning over hele greia. Det ble jo mer og mer ekstremt. Man forstod jo ganske tidlig egentlig at her er det ting i gjære. Og ting som er jo egentlig ganske sånn ute. Men som ikke skremte oss noe sånn nevneverdig allikevel. Kanskje motsatte. Kanskje gjorde det enda mer attraktivt eller spennende på en eller annen måte. Det var en bergenser som kom og hang i sjappa i et døgn. Og Øystein sa, faen gjør han her? Var liksom, syntes han egentlig var i veien. Men så var han jo fortsettende var i helvete da. Han sov jo der. Og han ble jo da kompis med Øystein etter hvert. Og de begge to gira hverandre opp. Litt sånne ekstreme ideer og ting da. Første gang jeg hørte Bursum, så var jeg da på Helvete, musikkbutikken Helvete, og Øystein hadde skrevet kontrakt med dette bandet og skulle gi ut denne skiva, som han var utrolig entusiastisk med, og satte det da på. Og jeg kunne ikke tro det jeg hørte, at det liksom skulle være det nye store. Jeg synes det var helt forferdelig. Det var rett og slett dårlig, sånn skuffet. Sånn, her har han bomma, men egentlig, han hadde jo ikke egentlig bomma, men jeg var ikke med på den turen da. Han laget jo musikk med tydelig egenart. Veldig atmosfærisk, ensomt, melankolsk. Jeg husker fremdeles første låten jeg hørte den. Jeg tente en liten flamme. Det var A Lost Forgotten Sad Spirit. Den hadde veldig mye ut av det, så jeg savnet i annen musikk som jeg hørte på den tiden. Primitivt, stygg lyd, men en enorm stemning i det. Han har jo en utrolig intens nakenhet og ensomhet i sounden sin. Og hans måte å synge på, som har definert den lyse sangstilen innen norsk black metal.
Og jeg tror det har vært noe av det viktigste han har brakt inn i denne musikken. Altså. Det høres jo ut som han faktisk skjærer seg selv, eller han har lighter under hånda, eller et eller annet. For det er jo sånn ekte, torturerte skrik, da. Det er liksom ikke noe tull der i gården. Og så kom jo da riffa deretter, og så fant man ut at det her var jo one-man-band også, så alle ble jo litt sånn, han spiller alt selv, det er jo helt sinnssykt. It felt very much in touch with nature. Almost like a Munch painting in the sense that, you know, this individual being losing its mind to the nature around it. So it brought something very personal into black metal, but it still made it feel universal. There's a sense of desperation and there's a yearning in the music that certainly kind of started a whole other sort of chain reaction of where black metal went after then. Det var ved 4-tida i natt at en nabo oppdaga at kyrkja brann. En halvtime senere var den 800 år gamle kyrkja ødelagt for alltid. Det er en nasjonal katastrofe, intet mindre. Og stavkirkene er vårt desidert hovedbidrag til verdens arkitekturhistorie. Det at en av disse 30 nå er borte, er en katastrofe. Når greven fortalte at han hadde brent den første kirka, så var jo det jævlig tøft. Da han liksom tørte å ta det steget som ingen tørte å ta. Han fikk et status da. Etterforskerne så i dag videoopptaker som ble gjort brann i natta. De håper selvsagt på å finne ungdommene som ble sett på staden like før brannen startet. Det begynte å brenne noen kirker og sånn. Vi gikk jo rundt og visste jo alt om dette her, og tight-lipped opplegg da. Uerstattelige verdier er gått tapt i nok en tragisk kirkebrann her i landet. Revheim kirke i Stavanger ble totalskadd av brann i natt. Ved inngangsdøra til den 127 år gamle kirka var det spikret et jankors til veggen. Dyrking av Satan er en av teoriene bak kirkebrannen i Stavanger. Det var aldri noe sånn der, oi, nå har vi overlappet inn i noe helt sinnssykt, det her takler jeg ikke lenger, liksom. Det var nok mer det konseptet med at det var sånn stor, at det begynte å bli en slags movement da. Vi har fått, det her er jo gått hinsides musikk nå, liksom. Nå begynner det å bli en sånn en bevegelse nesten, ikke sant? Brann i Hauketo kirke startet trolig her i menighetssalen. I den der ble jeg også døpt. Jeg synes det var litt dumt at det ble ødelagt. Brenner det i kirke, så er det ikke bare de kristne som lider, men folk flest også. Tenk for eksempel en vakker, gammel stavkirke. Hva skjer hvis den brenner? Jo, 1. De kristne blir fortvilet. 2. Guds hus blir ødelagt. 3. Vanlige mennesker lider av sorg for at de synes kirka var så vakker. Hvorfor skal man ødelegge den? Ergo man sprer sorg og fortvilelse, hvilket er meget bra. Merkelig at vi ikke forstod liksom at det var undergangen vår.
Samtidig som kirker begynner å brenne, så innledes en gullalder i norsk black metal med en rekke definerende utgivelser. Og mange av disse blir spilt inn i Grieghallen i Bergen. Det er jo ganske merkverdig å tenke seg at noen av de mest ekstreme, grumsete, grusete norske black metal-banda reiser til Grieghallen og spiller inn album som senere skal bli stående som bautaer i rockehistorien. Altså, det spennet mellom pen, borgerlig, bergensk filharmoni og skikkelig ekstrem metal med skjærende gitarer. Pytten, produsenten, har hatt enormt mye å gjøre for hvordan norsk black metal ble presentert lydmessig som en av de som også var fødselshjelpere for den norske black metal-lyden. Og gjøre det til et lydbilde som så å si hele verden senere har prøvd å repetere. Dette noe av det første jeg gjorde, disse to her. Første metallinnspillingen i Grieghallen, det var min far, som var da en gammel skolekamerat av Pytten. Så jeg spurte min far, kjenner du noen som har et studio vi kan spille inn litt sånn profesjonelt? Så begynte han å tenke litt, ja, jeg kjenner jo Pytten, han driver på nede i Grieghallen. Og så ringte min far til Pytten. Min sønn har et band. De er ikke så gamle, så de har ikke noe særlig penger, men det hadde jo vært litt ok om de kunne få spilt inn noe. Ja, sier jeg, de kan komme til meg. Det ble helt kjempe-ok, det. Si ikke det, sa han. Du har ikke hørt musikken ennå. Det var jo en brutal inngang i verden. Harmonilæren, den gjaldt ikke lenger. Den var borte. Men jeg ble uhyre fascinert. Pytten, som da tar imot et band som Old Funeral, putter dem inn i Grieghallen og sørger for at en gjeng med relativt uerfarne musikere får en lyd som de ikke hadde drømt om, og ikke minst en lyd som de selv ønsket å få. Det er en gave. Pytten, han har vært en nøkkelperson, absolutt, i norsk metal. Fordi at etter vi spilte inn denne Old Funeral-tapen, så kom jo Amputation like etterpå. Amputation ble jo senere Immortal. Og ordet spredde seg at her var det gode innspillinger som ble gjort i Grieghallen med Pytten bak spakene. Og da, etter Old Funeral og Amputation, så kom jo da Immortal, Emperor kom, Bursum kom, så han ble ikke arbeidsledig etter det der. Alt dette foregikk jo mens vi liksom ventet på dette albumet, Det Mysteris Dom Satanas. Det at Mayhem skulle lage en spektakulær skive var på en måte det store som alle ventet på. Og venter, og venter, og venter. Men i 1992 så begynner innspillingen av Det Mysteris Dom Satanas på ordentlig. I Grieghallen studio med Pytten som produsent. Da vi spilte inn Mysteris, så var jo Mayhem meg, Øystein og Varg. Og grunnen til at vi valgte Grieghallen var jo også på grunn av Varg, siden han var jo fra Bergen og hadde kjennskap til Pytten. De var ute etter en stor sang, så vi gjorde det på scenen i Grieghallen. Her oppe satt vi Marshall-stekken til Øystein for å spille inn melodilinjer og solo. Han var vendt denne veien her, og så har jeg en mikk på stativ, litt høy, så vi gikk der borte og satt ned, plasserte. Når vi inne i kontrollrommet lyttet og fant ut, ja, det er riktig posisjon. Vi brukte rommet. Dette fantastiske rommet. Det var lenge siden. Det er så
Vi får se det. Lilla, ja, Elisa. Ja, her var det vi created magic. This was the temple of the sound here. The dome of the sound of the album. Altså, akustikken i Grieghallen er jo beregnet for å passe til et stort symfonisk orkester. Jeg var ute etter å ikke få med meg hele Grieghallen, for det er så formidabelt at du kan miste fullstendig kontroll. Så det vi gjorde, vi laget et lite bur til trommene til Jan Aksel. Etter en stunds prat og diskusjon og drøftinger og roping og hei, hei! Og over de trommene var det da 9 etasjer med høyt hus, åpent, helt til tak. Da får du en fantastisk åpenhet, og bare hør på noe av det som er gjort av trommer på den platen. Musically, how to complement the riff that was going on by some very dynamic drumming, dynamic fills, dynamic cymbal, crescendos and everything like that. New ideas about drum stuff that haven't at that time been created yet. Pytten, of course, not the normal average producer. He was so much more involved, and we was working as a team together to get this happening. Absolutely. Yeah. Of course, I didn't think I told anybody about this, but in the mixing process, I always wanted the drums louder. So when you guys was looking away, you did? He was the mixer, right? When we are standing now. Yeah. And that was when I recorded the voice. That's right. Exactly. That's right. Interesting. And the window. Still feeling goosebumps. I felt great in here. Just being here alone in the dark and the candles, and could see the lyrics, like everything was really cool and a little bit trance-like feeling, The demon! Like that, like very, like a little bit operatic, but aggressive and dark, I mean, you really brought something completely different to black metal with that vocal. Thanks, man. You know you did. Yeah, bro. Thank you. Yeah. Awesome. Jeg elsket å holde på med det, og jeg synes det var veldig, veldig, veldig bra. Men å sitte og si at jeg på den tid skjønte hva dette ville bli, det kan jeg ikke si at jeg gjorde. Jeg tror ikke jeg så den fremtiden denne platen fikk. Uten Mayhems magnum opus hadde ikke norsk black metal vært sånn som det er. Lydmessig, masse atmosfære, hvordan tekstene er. Den tømrer fast en del av hjørnesteinene. Tycker det Mr. som Satanas av Mayhem är jävligt viktig skiva. Låtarna och stämningen, allt runt den skivan liksom. Det är väl essensen av black metal tycker jag. There's this kind of otherworldliness to it. There's a certain rush you get when you hear something like Freezing Moon that just stands for all time. Whenever you listen to The Mysterious, it takes you somewhere that's beyond, that's beyond the sum of its parts and beyond its circumstances. It's kind of like this black hole at the center of the black metal universe, as it were.
Politiet i Bergen står ennå uten spor etter brannen i Åsane kirke natt til julaften. Og politiet ber nå vitner som kan ha sett noe om å melde seg. Vi vil jo følge denne saken nøye, disse sakene nøye. For her vi på et område hvor vi tidligere har hatt bare 1 brann per år. Og når vi nå faktisk kan summere opp til 8-9 i 1992, så det et område som trenger økt oppmerksomhet. 20. januar 1993 skjer noe som gjør at black metal går fra undergrunn til førstesidestoff i avisene. Greven går da til Bergens Tidende og mer eller mindre forteller at han vet hvem som står bak kirkebrannene. Det gjør jo selvfølgelig at politiet kommer raskt på sporene og tar ham inn. Han 18 år, arbeidsledig og tilhører det råeste hardrockmiljøet i Norge. I dag ble han fengslet i 4 uker med brev og besøksforbud. Vi står bak samtlige kirkebranner i Norge. Det begynte med Fantoft stavkirke, og vi stopper ikke nå, hevder 18-åringen i et intervju med Bergens Tidende i dag. Han innrømmer å ha blitt intervjuet, men han vedkjenner seg ikke det innholdet i det intervjuet. Hvordan vil du beskrive miljøet siktede kommer fra? Det også detaljer, men det fremgår jo blant annet av aviser i dag at dette miljøet og leiligheten han hadde var meget spesiell. På hvilken måte? Ja, blant annet så fant vi jo en god del meget spesielle våpen. Hva slags våpen kan du konkretisere? Kniver og slike ting, som meget spesielle. Den medieoppmerksomheten som kommer i kjølvannet av dette, tar jo en del folk helt på senga. Helvete det karakteristiske navnet på denne butikken i Oslo. Det påstås at den siktede i Bergen har tilknytning til miljøet rundt denne forretningen. Vi vet ingenting om noe som helst. Nei, men vi har ikke fått spurt hva det gjelder, jo. De ringte til oss i stedet. Noen folk har allerede vært litt skeptiske til det de kaller gutta boys-kulturen på helvete, og har trukket seg lenger og lenger vekk fra det. Mens andre ser også muligheten for å kunne promotere sine band som i startfasen. Så det en dobbelthet i miljøet. Å gå fra en ganske anonym tilværelse, hvor du opplevde egentlig at folk bare skjønte ikke egentlig helt hva som var din scene, trakk litt på skulderen over det, til å stå der med en følgespott. Hei, du, satanist. Jeg husker det var knyttnever i vinduet fra naboer og så, for de visste jo at jeg spilte jo ikke med Vikernes lenger da, han hadde jo sluttet før dette her skjedde. Så jeg kom meg ut av det i grevens tid, kan du si. Han hevder stolt å stå bak tidenes platelansering i Norge, og for 20-åringen som siktet for kirkebrannen i Bergen, har fengselsoppholdet vært en del av prisen. Han bløffet på seg kirkebranner i fleng for å få blest om musikken sin, ble det hevdet på en improvisert pressekonferanse i Bergen Tinghus i dag. Vi har jo tydeligvis klart å få denne PR her. Det var kun PR for plata der? Ja, selvfølgelig. Det har vi jo klart ganske bra også. Er du en del av en større satanistisk bevegelse? Nei. Når du bruker nazitegn, det en flørt med en ideologi, eller det bare for å provosere? Det litt forskjellig. Det for å vise støtte til nazisme, jødeutrydelser, for eksempel. Ikke fordi det var jøder, for det var mennesker. Og jeg kunne like godt stått med portrett av Stalin i hånden, for å si det sånn. Den såkalte Greven, som siktet for mellom annet kirkebrannene i Bergen, ble sett fri nå i ettermiddag. Siktinga for å ha tent på mellom annet Åsane kirke og Fantoft stavkirke blir opprettholden. Det var en egen boble på en måte, en egen verden. Og jeg tror for de som virkelig var inne i det, var det helt reelt og sånn det skulle være. Selv om det var helt forkvaklet og forrykt. Øystein ville jo gi ut skiver i hytt og pine, ikke sant? Og bra jo det, men han må jo ha økonomisk dekning for det, og det hadde han jo ikke. Han ble skyldende veldig mye penger, hit og dit. Og det var vel også det som gjorde at han og Varg kom i totta på hverandre. Vi hadde akkurat
blitt kompiser igjen. Jeg begynte å få brev i postkassa om at han savnet gamle dager og sånn da. At vi burde ta opp kontakta igjen og sånne ting. Så til slutt så dro jeg inn og besøkte den. Og da ble vi enige om at jeg skulle spille over passporda til greven. Så vi var klar over at det var ting på gang, og det var stor fiendskap mellom han og Varg da. Og en av dem kom til å finne på noe sprøtt, sannsynligvis. Ingen visste hva, eller hvor, eller hvem. They started to send death threats in between each other. For Euronymous, I think that death threats, he was always like that, sending death threats to everybody all the time, but was not so much behind it. But when you send death threats to a person like Varg Vikernes, he probably thought better him than me. Ja. Jeg fikk vite at Øystein var død. Jeg skulle ringe ned i sjappa. Det var ingen som tok telefon. Jeg skulle si at jeg ikke orket å komme på morgenen. Jeg tenkte, ja, det var jo veldig besynderlig at ingen tok telefon der. Øystein var jo alltid på plass, siden han bodde i sjappa, liksom. Og jeg ringte da, tenkte, ja vel, han har sikkert dratt hjem. Jeg ringte til foreldre hans i Ski. Og det var da hans mor som tok telefon og sa at nei, Øystein var funnet død. Og han ble drept, sa moren. Mannen som ble funnet drept i dag morges er Øystein Aarseth, en kjent person i det lille satanistmiljøet i Norge. Han ble funnet av en nabo klokken 5 i dag morges. 25-åringen var da påført flere dype knivstikk. I hele dag har politiet jobbet med å sikre spor på åstedet, men så langt står etterforskerne på bar bakke. Det var Jan Aksel som ringte meg. Nå skal du høre her, sier han. Jeg prøvde å få tak i Øystein i går, men han var ikke hjemme, han tok ikke telefon. Så jeg ringte faren hans, og han fortalte at Øystein er død, Øystein er drept. Og jeg greide ikke å si et ord. Han måtte si, hallo, er du der? Ja. Det var bare helt uforståelig. Jeg kunne virkelig ikke se for meg at det her skulle komme til et nivå at vi skulle stå overfor liksom en drapssak. Det var helt Første gang jeg traff Varg Vikernes, det var når jeg reiste over til Bergen for å avhøre han første gang. Vi var faktisk hjemme hos han, banket på. Uanmeldt. Og så hørte vi noe brak nedover, og så åpnet han døren. Og da sto han innenfor der med en vanvittig trekølle med spikrer på. Og så stygt på oss. Det var åpenbart for oss at det lå en trussel en frykt i miljøet om at den som i utgangspunktet prøver seg og ikke følger med lederen sine, de ville få stygge konsekvenser. I forbindelse med et drap i Tøyengate i Oslo i august i år, har Kriminalpolitisentralen nå identifisert den såkalte grevens fingeravtrykk i blod på trappegelendere. Når han ble pågrepet, så var det diskusjon om vi skulle kjøre han til Oslo. Eller om vi skulle fly eller tog. Vi bestemte vi at vi skulle ta med bil. På vei over så det var jeg som kjørte da. Vi begynte på å kjøre. Og da satt han i midten mellom to polititjenestemenn. Og til slutt sovnet han. Og da bare han gikk hodet ned, og så ble det stille. Vi bare kjørte. Og så våknet han. Og det var akkurat som en lite barn som våknet.
Smil om munnen. Blanke, fine øyne. Så opp akkurat som om god morgen. Og så skjønte han sikkert hvor han var. Og så ble han knallhard i øynene. Så gikk han ned i svart. Og så tilbake til det der kalde. Så satt han helt rolig. Men den der lille sekundene der hvor han var et lite barn, når han våkna om morgenen, da så jeg, her er det et menneske, her er egentlig Christian Vikernes. Når vi da fikk transportert han til Oslo, og satt og varetekt, da slapp taket også for disse ungdommene, så at de ville gjerne fortelle hva de har vært med på. Så lenge de ikke hadde en frykten i seg til å kunne bli tatt eller bli straffet for det av miljøet, så liksom, det blir sånn silkemyt avslutning med at ok, vi gir oss, men jeg skal fortelle hvordan det var. Når altså den mest prominente skikkelsen av de alle blir drept, så blir det litt sånn, hva skjer nå? Hva skjer med dette miljøet og denne bevegelsen nå? Han var black metal. Det var han som var høydepunktet på hele den sjangeren. Jeg følte aldri at det ble det samme igjen. Og det ble det jo ikke. Jo, for så vidt masse som ble produsert i ettertid. Men for meg så var det ikke det. For meg så var det et svart høl etterpå. Og når han ble borte, så følte jeg at det ikke var verdt noe mer. Det er stå og spørre. Kjip å sitte ut, da. Du kan godt lavere å filme, jo. Så dro jeg begravelsen til Øystein. Der ser jeg Jan Aksel. Jeg forklarte han at jeg har et lokal i Skippergata i Oslo. Har du lyst til å komme over og jamme litt? Jeg møtte jo Jan Aksel på trikken i Oslo, helt tilfeldig. Og da bare spurte han sånn, ja, jeg har tenkt å dra i gang med, men skal du bli med liksom? Hva? Jeg har ikke drevet på med det her på årevis. Er du sikker? Ja, vi må ha noen som skal synge. Jeg vil ha deg med på vokalen. Ja, jeg var med gitarist da. Han som var med hjem er jo borte, liksom, sier jeg. Og Jan nevnte et navn. Han kjente en fyr som het Rune Eriksen. Jeg var så skeptisk. Ja, fy faen. Men så tenkte jeg veldig lenge på det, da. Men så, ok, jeg skal dukke opp på den første øvinga nede i Skippergata, da. Jeg husker jeg og Jan hadde snakket om at hvis vi fikk den riktige følelsen, så skulle vi kjøre videre. Hvis ikke så skal vi faen. Vi dro i gang der, og jeg husker bare at jeg kikket bort på Jan, så ser jeg han ser på meg, og vi bare, ja, we're back. Fy faen. Og jeg fikk høre det mange ganger på Elm Street, altså, det her var en særdeles dårlig idé, og fy faen, hvorfor gjør dere det her, og hva, liksom? Jeg tror ikke det var noen som støttet oss. Og det er perfekt da, når vi driver med sånn negativ musikk, at jo mer, gi meg mer negativitet, så skal jeg gi dere tilbake. Det bare tok det som en inspirasjon. Alt som gikk til helvete, det var deilig. Faen, nå skal vi faen knuse dem alle sammen. Etter at forfjamselsen hadde lagt seg, så bretter folk opp armene, og så fortsetter de med musikken sin. Og så blir det mye oppmerksomhet rundt det, fordi at det har vært masse dramatiske hendelser. Men husk på at den oppmerksomheten var jo ikke av den gode sorten.
de mest ledende, innflytelsesrike metallbladene, de kjørte det opp i tabloidstil, og når de ikke hadde nyhetenes verdi lenger, så sa de at dette liker vi ikke. Dette anerkjenner ikke vi. Men musikken var for bra, og den var for viktig. I 1993 drar Immortal fra Bergen ut på europaturné sammen med greske Rotting Christ og Blasphemy fra Kanada. Og det for mange av folk på kontinentet det første gang de opplever norsk black metal i levende livet. Når det først kommer til utlandet, så det ingen som kunne tenke seg at man kunne spille musikk på den måten. For de var bare 3 ganger så gærne som alle andre, og hadde et helt eget uttrykk. Altså, når vi går på scenen, så går vi på scenen for å spre kulde, og for å sjokkere, for å få ut aggresjon og for å gjøre et jævlig rått show. Vi gjør ting på scenen som ikke du ser den dag i dag. Enkelt og greit. Well, the impact into the metal scene was actually quite massive. There was nothing really happening new in metal. People were recycling the old motifs. And then suddenly Norwegian black metal burst into the scene. At first there were the headlines. Then the headlines luckily went away pretty fast. People could focus on the music and see that there's something new and exciting. It made metal interesting again. That was something fascinating, something that tapped into the subconscious, that could get your mind working, that was changing the game again. It was you had to develop a new set of ears, so to speak. You had to listen to music again in a different way. It took me ages, for example, to figure out what Emperor was doing. And suddenly it made click. Emperor were one of the major ambassadors for Norwegian black metal. They toured with Cradle of Filth in 93. Da var vi liksom 17-18 år gamle. Med Cradle of Filth som oppvarmingsband den gangen. Det tok jo liksom litt tid før vi skjønte at ting faktisk begynte å bli ganske stort. Da. Ja. At det faktisk begynte å bli et internasjonalt fenomen, hvor vi var faktisk en av de bandene som hadde veldig høyt status. Da. Det var en gryende begynnelse for å bli akseptert da i den generelle metalindustrien. I 1994 kommer da Emperors In the Nightside Eclipse. Emperor viser seg som mye mer teknisk og musikalske. De mer progressive i uttrykket, selv om de beholder, kan du si, det ville kjernen i musikken. Det også en av de første albumene som vekker oppsikt i utlandet. The first black metal record I ever heard was In the Nightside Eclipse. Og som får riktig gode kritikker. If any black metal album is generally considered as a work of art, it's In the Nightside Eclipse. This was something kind of completely different. I just remember just this feeling of being like ripped out of my seat, like going on this kind of wild roller coaster ride. I hadn't really heard anything like it before. Det på mange måter begynnelsen på symfonisk black metal.
uten In the Nightside Eclipse så tror jeg ikke at Dimmu Borgir hadde låt sånn som de låter. Vi har liksom gått vår vei. Vi ville prøve å skape et uttrykk ut fra våre egne følelser. Rett og slett. Det som kommer innifra, da, i stedet for å være en kopi av noe annet som vi har gjort før. Så vi var vel kanskje en av de første bandene som benyttet oss av synt og keyboard litt mer utstrakt. Vi hørte jo mye på Emperor, Enslave, som også hadde synt og sånn. Men vi brukte jo synt som et virkemiddel i skriveprosessen, da. Det fikk vi masse pepper for, selvsagt. Men veldig stolt av det i dag, da. At vi har hele tiden greid å... Vi har ikke latt oss vippe av pinnen av dårlig kritikk, eller, altså vi gjør ting på våres måte, og sånn har det alltid vært. Vi har vel kanskje også vært the outcasts i denne scenen her, da, for å si det sånn. Det var aldri viktig for oss å lage musikk om å gjøre å spille fort, eller om å gjøre låte mest mulig ekstrem. For det overlater vi til andre band, som er enda flinkere enn oss til. For oss var mer det å, hvis vi kan treffe en nerve, da, med en følelse av et riff, for eksempel, da har jeg oppnådd det jeg vil. Dimmu probably helped popularize it a lot as well too. There's a much bigger sound. If there's that grandeur in your music, that's more likely to get a larger audience. But I guess that kind of was a route for people to discover more. Norges viktigste musikkbegivenhet for 27. gang, Spellemannprisen. 1 million TV-seere og flere tusen publikummer i Oslo Spektrum har møtt opp for å være med på festen. Kvi er du så bleiker, en stundom svarter sem jorder. Dimmu Borgir. Trodd at rockens siste opprøret, black metal-miljøet, skulle bli så stuerene at de fikk Spellemannsprisnominasjoner. Ikke jeg i hvert fall. Hva skal jeg si? Du bare på en måte sånn... Hva faen skjedde nå? Du merket ikke før du fikk det midt i trynet på en måte. Unnskyld meg, men hva var det som skjedde nå? Er du nominert til Spellemannsprisen? Kødder du, eller? Jøss. Og så var det sånn... Ja. Men jeg husker også at vi fikk jo mye strid fra enkelte folk innenfor undergrunnsscenen. Da blir det jo kalt for sellouts og ja, you name it. Jeg er alltid sånn toegget sverd, det greiene der med at når man har en sånn greie som er så jævla internt, og som er så der... Du vil jo selvfølgelig selge skiver, men samtidig så vil du holde det på et nivå som er veldig sånn secretive, og det er noe som er ditt. Det her er ikke allemannseie. Dette er noe som vi har jobbet for, og så... Det skal være litt sånn subkultur som er ekstrem, og som... Og nå er det sånn, fy faen, her er det Satyricon på VG-lista. Oi, faen, skjedde. 1, 2, 3, 4!
Samfunnet endrer seg, folk endrer seg, og black metal har også vært i utvikling, og jeg tenker at det bra. Og jeg har følt hele tiden at for at black metal skal være interessant, så skal det være i bevegelse. Når vi i 2013 ga ut albumet Satyricon, så det var liksom ikke måte på når jeg gjorde presserunden hvor mange reaksjoner det var på at Sivert Høyem sang på en låt. Og så forklarer jeg det at men dette bare inn i hodet ditt. Hvis jeg hadde sunget på den samme teksten med den samme fraseringen og rytmikken, så hadde du bare liksom, ok, black metal. Men her noe som du ikke så komme, og det sånne ting vi skal prøve å leke litt med, for vi skal hele tiden videre. Vi skal finne nye måter å uttrykke oss på, og vi skal prøve å bevege både definisjonen og assosiasjonene med black metal-uttrykket. Det må vi nesten gjøre. Black metal's always been written by paradoxes and between dialogues within itself. And that's what makes it such a dynamic form. You know, there's an old school ring and there's a progressive ring, but you need the old school guys who are very orthodox about what black metal is to remember, like, they're almost like your North Star. You have to remember where you came from. Ja, det riff. Kjerneverdien til Darkthrone riff. Og så hvis ikke du har et bra riff, liksom, så har du liksom ikke noe å komme med. Da. Jeg tror veldig mange som fikk et snev av black metal-feeling tenkte at tidlig og primitiv black metal ikke egentlig nok, så vi må legge på denne atmosfæren vi har en snev av inni oss, som anslag av synt og mer melodiøse trekk oppå allerede simple, trukne rifflinjer. Og da mener jeg at det halvveis misforstått. Men nå det jo også slik at vi lager brødet, og de andre kan godt lage kake, altså. Men man blir lei av kake også. Så vi lager kneip. Vi må jo ikke glemme tåke, som holder det gående den dag i dag. Som helt tro mot black metal slik det var i starten. Vi holder den gamle flammen i livet, vil jeg si. Jeg fant mitt uttrykk helt i begynnelsen, og har vel egentlig ikke forandret visjon i det hele tatt. Jeg synes jeg har fremdeles mye å gi. Jeg har alltid følt at jeg har sett verden på en ganske annen måte. Vært opptatt av helt andre ting enn mine jevnaldrende. Tenkt i baner som ikke de kunne forestille seg å tenke. Og det kunne selvfølgelig være frustrerende å være annerledes før i tiden, men da kan jeg si at den musikkstil her, den hjalp meg litt å finne meg selv og være stolt over den jeg var. Være stolt over å være annerledes. Bare gi opp det der og prøve å være et A4-menneske som alle andre. Enkelte folk har jo ekstreme ting inni seg, og det må ut på en eller annen måte, og da det bedre å få det ut i musikken. Jeg synes det viktig å være et komplett menneske og anerkjenne alle sine dyriske, destruktive sider også. For å kunne leve livet mitt på min måte, så har det vært viktig å på en måte gjøre seg til venn med alle negative, destruktive ting i tilværelsen. Black metal was kind of zeroing in on some kind of primeval part of you that doesn't normally get articulated in other areas of metal, let alone music fully. And having someone kind of illuminate this kind of internal landscape
is extremely liberating. Black metal på en måte et soundtrack til veldig mye indre uro. At vi tør faktisk å sette ord på de vanskelige følelsene vi har i oss. Jeg som fan følte meg veldig hjemme i det når jeg var yngre. Og jeg var litt sånn alene og identitetsløs og kjente på vanskelige følelser, så var black metal på en måte et uttrykk for det. Og det ble på en måte en slags helende musikk for meg, da. Og det kjenner jeg igjen i veldig mange andre black metal-fans også. There's very few casual black metal fans. If you're into black metal, it's usually because it's offering you some sort of release or some sort of experience which touches you on a spiritual or psychological level. It's not going to touch everyone, but for the people it touches, it's always going to be an important part of their life. It's powerful. It makes us feel powerful. It makes us feel like we can rise above all the things that oppress us in life, the things that beat us down, make us feel like misfits, like outsiders. Not here. Here, like, everyone looks like they're scary and dangerous, and yeah, They're teddy it's like bears. the happiest people. Happiest people, most of them are teddy bears. Like, I've never felt unwelcome. Du black metal-fan, virkelig, så skal du til Norge. På samme måten som du Beatles-fan, så drar du til Liverpool. Ikke sant? Det er akkurat det samme. At folk fans, skal de hit. Skal de på Inferno. Da skal de liksom bort på Nesebloa og ta bilder nede i kjelleren med black metal-graffiti. Det er viktig for dem. Este sitio en particular creo que es el sueño de todo metalero. Estar aquí es sentir realmente de dónde nacieron las cosas, cómo pasaron en la mercancía y lo que uno quisiera encontrar. Absolutamente todo el merchandising de aquí es grandioso. This is a church candle. Because, you know, they were famous for burning down churches, so this is a way to burn down a church without suffering the consequences. Alle disse utenommusikalske tinga som selvmord og rettssaker og branner og drap og sånn har jo utløst en ganske store betalingsvilje da, blant folk som interessert i å kjøpe plater og t-skjorter og mulig slags. Og det har jo også liksom ført til en pengestrøm inn til plateselskaper, og så inn til band og inn til musikere. Blir det slags sånn nesten som en sånn, hva skal man kalle det, Varg Vikernes kulturstipend. Jeg er 100% sikker på at disse ekstremt dyktige artistene hadde klart å lage akkurat den musikken og fått akkurat de karrierene de har fått, uten alt det styret her som jo faktisk kommer ned til svært få personer. Det her er utrolig bra musikk, og faen så godt det her har stått seg. Vi liker mer på noe der jeg liker på en måte at det sånn rå følelse på en måte, ikke sånn det føles skarpt på en måte, sånn skjærende toner på en måte. Det liker jeg.
Det så deilig å overkomme når du har hatt så store krefter mot deg i så jævlig mange år, og så komme opp på topp til slutt. Jeg tror folk skjønner hvor deilig det å kunne lande med begge beina på jorda der også, med noenlunde vett i behold, og forhåpentligvis 40 gode år igjen for å nyte det. For det har ikke vært så jævlig mye nyting de siste 25 årene. Who's laughing now?